Stortingets møte er lovlig satt. Representanten Bård Vegar Solhjell vil fremsette et representantforslag. Bård Vegar Solhjell. President, på vegne av representanten Trygve Slagsvold Vedum og meg selv, så vil jeg sette frem representantforslag om forbud om omsetning av de genmodifiserte maislinjene T25 og NK603. Representanten Terje Breivik vil fremsette et representantforslag. Terje Breivik. Hørte ikke? Det er bare å komme opp, så skal vi avhjelpe problemet. Takk, president. Da har jeg glede på vegne av meg selv, Trine Skei Grande, Abid Raja, Ola Elvestuen, og setter frem representantforslag om å gjøre barnelova til en rettighetslov. Takk. Vær så god. Og forslagene vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 13. Sak 1 er muntlig spørretime. Stortinget mottok mandag meddelelse fra statsministerens kontor om at statsminister Erna Solberg vil møte til muntlig spørretime. Statsministeren er til stede, og vi er klar til å starte den muntlige spørretimen. Og første hovedspørsmål er fra Jonas Gahr Støre. President, Arbeiderpartiet er for statlig eierskap, men har et pragmatisk syn på hva staten skal drive med og hvordan. Formålet kan være ulikt, å sikre inntektene fra våre naturressurser eller ivareta andre viktige samfunnshensyn, som en Norsk Tipping eller Vinmonopolet. Det kan også handle om rent kommersielle interesser, og da forventer vi at selskapene drives etter forretningsmessige prinsipper, gjerne i sameie med private interesser, og vi forventer at selskapene drives etter forretningsmessige prinsipper. Statlig eierskap er ikke en sovepute for virksomheter som drives ulønnsomt eller som har mistet sin posisjon i markedet. Vi har også et pragmatisk syn på eierandelens prosentsats, eksempelvis slik vi så da Hydro inngikk alliansen med brasilianske Vale. Nå har regjeringen varslet nedsalg i statlig virksomhet. Kritikken av staten som eier har kommet i hovedsak fra Høyre og Fremskrittspartiet i denne sal, og nå ser vi at regjeringen har solgt alle aksjene i Cermaq. De har børsnotert Entra og bedt Stortinget om fullmakt til å selge seg helt ut av en rekke statseide selskaper, inkludert Flytoget. Hovedbegrunnelsen, president, er maktspredning og styrking av det private eierskapet. Men er det det vi ser som resultat av denne politikken, eller er det en ren ideologisk tilnærming? Her er det snakk om store milliardverdier, og det er grunn til å anta at vi i hovedsak vil se utenlandske kjøpere, blant dem store fond, og ikke i hovedsak norske private miljøer. Om vi sammenligner staten som eier i delprivatiserte og børsnoterte bedrifter med selskap og børs, med spredd eierskap, ofte med innslag av institusjonelle utenlandske eiere som store fond, er det på ingen måte åpenbart at statlig eierskap gir mindre maktspredning enn om de nevnte fondene kjøper ut statens eierandeler. Der hvor staten har vært eier, har selskapene gått godt, gitt gode marginer, gode inntjeninger til fellesskapet, slik at det er ikke penger Norge trenger ved slikt nedsalg. Så jeg ønsker å vite, president, hvilket belegg statsministeren har for å hevde at det statlige nedsalget vil føre til mer maktspredning, mer privat eierskap, mer norsk eierskap i det norske kapitalmarkedet. Statsminister Erna Solberg. President, jeg er glad for at Arbeiderpartiets parlamentariske leder understreker at Arbeiderpartiet har et pragmatisk forhold til statlig eierskap. Det høres ikke alltid slik ut i debatten. Det høres heller ikke ut alltid som man har husket sin egen historie. Vi har også et pragmatisk, men vi har et systematisert pragmatisk forhold til dette. Derfor har vi lagt frem en stortingsmelding som kategoriserer utifra prinsipper hvordan eierskapet skal være.
Det er noen viktige, store bedrifter hvor staten skal ha et stort eierskap i, fordi de er vitale i forhold til infrastruktur i Norge, fordi de er vitale i forhold til å ha forskning og hovedkontorer, for å kunne videreutvikle og sikre et nasjonalt norsk eierskap. Derfor har vi sagt at det ikke er aktuelt å gå under en cirka en tredjedels eierskap i de selskapene. Så det er noen andre store selskaper som vi har sagt vi vil også ha en høyere eierandel i. Og så er det noen selskaper hvor vi sier at ja, på disse områdene så er det ikke en spesielt grunn til at vi skal ha et statlig eierskap. Det vi kaller kategori 1-selskapen i stortingsmeldingen. Dette er et selskap som vi mener det kan være naturlig at vi avvikler eierskapet på i årene fremover. Og det er gjort rede for i stortingsmeldingen grunnene for hvert enkelt selskap. Og noen av de selskapene som vi nå har avviklet, blir det jo innhentet salgsfunksjoner. Salgsfullmakter under den forrige regjeringen. Nettopp, og jeg går ut ifra at det var fordi de selv hadde hatt en vurdering av at det var klokt at ikke staten lenger skulle eie. Det er jo sånn at Cermaq og Entra, begge var det salgsfullmakter på under forrige regjering, fordi man mente man skulle begrense eller eventuelt selge seg ut av disse selskapene. Barnetele ble solgt til Bredbollalliansen og Secora ble solgt til Torghatten AS under de rødgrønne. Jeg går ut ifra at det er et vis på det pragmatiske holdningen som den gangen var, og det jeg tror med det vi har, en pragmatisk holdning, men med sikkerhet for at viktige bedrifter blir norsk eid og norsk kontrollert. Tiden ute, Støre. President, takk for et 2 minutter sammendrag av stortingsmeldingen. Jeg fikk ikke svar på spørsmålet hvorvidt denne nedsalget vil føre til styrking av privat eierskap og maktspredning. Men la meg ta et konkret oppfølgingsspørsmål. Statskog forvalter i overkant av en femtedel av landarealet i Norge, inkludert store skogarealer. Og dette er et eksempel på noe som har vært felleseie i vårt land, som har fungert godt og som har gitt allmennheten god adgang til skogens mange gleder, blant annet jakt og fiske. Nå vurderer regjeringen ulike modeller for privatiseringen av Statskog sin skogvirksomhet. Dette har vakt stort engasjement. Norges Jeger- og Fiskeforbund med tusenvis av medlemmer landet rundt advarer sterkt mot regjeringens privatiseringsplaner. De sier at jakt har blitt nesten uoppnåelig i deler av landet med unntak der det er tilgang til jakt og fiske på statsgrunn. Dette er en måte å endre hvordan Norge ser ut og fungerer, president, gjennom denne nedsalgspolitikken. Det er i hvert fall ikke å styrke nordmenns adgang til det som er felleseie, og derfor stiller jeg spørsmålet, hvordan er regjeringen uenig med Jeger- og Fiskeforbundet i denne saken? Statsminister Solberg. President, vi er opptatt av at vi skal sikre allmenningens rettigheter som Statskog forvalter også i årene fremover. Blant annet så er det en klar spesifikasjon i det som oppdraget som Statskog har fått, at man skal kartlegge og belyse hvilken grad allmennhetens tilgang til jakt og vilkår for jakt, fisk og friluft og andre brukerinteresser kan påvirkes i forhold til en sånn privatisering, og på hvilken måte man kan sikre at den ikke skal bli dårligere. Det er altså noe vi har tatt hensyn til når man har bedt Statskog om å vurdere ulike former for utsalg av noen skogområder eller større aktivitetsområder. Grunnen til at vi gjør det er jo ønsket om å styrke norsk skogindustri. Det er å sørge for at vi i årene fremover kan forvalte skogen i Norge på en enda mer aktiv måte, og sørge for det jeg opplevde et stort og bredt flertall på Stortinget er opptatt av, at skogen er en fremtidsressurs som vi skal ha god forvaltning av i vårt land. Og da mener vi at privat eierskap kan bidra til å forvalte den bedre enn Statskog gjør i dag, men vi er absolutt opptatt av allmennhetens interesser i dette, og det er spesifisert i det oppdraget som Statskog har fått. Vi får tilleggsspørsmål. Første tilleggsspørsmål er fra Else Mai Botten. Deretter Line Henriette Hjemdal. Else Mai Botten. President, jeg frykter at den ideologiske tilnærmingen regjeringen har til utsalg av statlig eierskap nok en gang vil gi tapte inntekter til fellesskapet. Innbyggerne i Trondheim husker godt Høyre og FRP salg av Trondheim E-verk, noe de har tapt 1 milliard kroner på. I Aftenposten lørdag så omtar tidligere styreleder i Telenor det statlige eierskapet i Norge for oppsiktsvekkende vellykka. Ser vi på kursutviklingen til Oslo Børs for Telenor, som står på nedsalgslista til regjeringen, har de hatt en årlig avkastning i snitt på 12,5%. I budsjettet for 2015 forventes et utbytte på 5,7 milliarder for Telenor. Et nedsalg vil med andre ord medføre at fellesskapet går glipp av fremtidige milliardinntekter igjen. Går regjeringens mål om et redusert statlig eierskap foran målet om å sikre inntekter til fellesskapet? Statsminister Solberg.
President, jeg synes jeg hørte et innlegg nå som ikke reflekterte den pragmatiske holdningen til Arbeiderpartiet i hva man skal eie eller ikke. Derimot et ideologisk forsvar for at staten alltid bør eie det meste. Det synes jeg er feil. Jeg synes vi skal vurdere hvert selskaps utviklingspotensial, hvert selskaps betydning for Norge, og det er viktige kjerneselskap, som for eksempel Telenor, hvor vi har sagt at her skal vi ha et strategisk viktig eierskap, slik at forskningsutviklingen, hovedkontorene kommer til å fortsette å være der, men ikke nødvendigvis med samme store eierandel. Hvorfor? Jo, blant annet for det at når man skal gå inn i store nye markeder, så tar vi mye risiko jo større eier vi er. Det var en større diskusjon om India-engasjementet til Telenor i Stortinget i forrige periode, som forløpig, altså det har et potensiale, men forløpig ikke viser seg å gi samme typen avkastning som man skulle ønske. Det er en av de utfordringene vi er nødt til å gjøre. Det er ikke ideologi, det er faktisk å forvalte verdiene til den norske staten på en god måte. Neste tilleggsspørsmål er fra Line Henriette Hjemdal, deretter Geir Pollestad. Line Henriette Hjemdal. Ærede president, KrF mener det er rom for en viss reduksjon av statlig eierskap. Et nedsalg av statlige eierandeler i selskap vil gi store inntekter til staten. Vi opplever at deler av kritikken mot nedsalg skyldes frykt for at disse pengene kan puttes inn i utlandske fond, aksjer eller eiendom. Og mitt spørsmål da, president, til statsministeren er: hvordan stiller statsministeren og regjeringen seg til å forvalte inntektene fra salg på en slik måte at det kan fremme gründervirksomhet og verdiskapning i Norge, for eksempel gjennom å opprette såkornfond eller lignende i stedet for å sette det inn i aksjer eller utenlandske fond og eiendom? Statsminister Solberg. President, nedsalg av statlig eierskap skal ikke brukes til å undergrave handlingsreglene eller en forsvarlig og ansvarlig økonomisk politikk. Så er det jo ikke heller mangel på penger i utgangspunktet i Norge, men det er handlingsrommet i den økonomiske politikken hvor vi alltid må passe på at vi ikke bruker mer penger enn det norsk næringsliv totalt sett tåler. Så er det mange positive og gode virkemidler som man kunne hatt mer av. Regjeringen er for såkornfond, vi er for stimulanser til ulike andre bidrag. Vi er også for å sørge for at privat eierskap kan investere i mer risikofylte prosjekter. Det er derfor vi blant annet gjør en ny balanse innenfor formuesskatten, hvor vi øker verdsettelsen av eiendom i formuesskatten, men vi senker satsen i formuesskatten, fordi vi vet at privat lokalt kapital ofte er de som kan bidra til at små gründerbedrifter løfter seg videre. Og så må vi hindre at de har så vanskelige rammebetingelser at de må altså betale skatt før de faktisk tjener penger. Det er også viktig, ikke bare å løpe med nye statlige penger, men sørge for at den private pengene bidrar til arbeidsplasser. Neste tilleggsspørsmål er fra Geir Pollestad, eller tror det er Elvestuen. Geir Pollestad. President, et av selskapene som regjeringen legger opp til å selge seg ned i og gi fra seg kontrollen i, er Kongsberg Gruppen. En av Kongsberg Gruppens viktigste oppgaver er utvikling og produksjon av våpen og militært materiell. Ved nedsalg så har vi ingen kontroll på hvem som overtar majoriteten av eierskapet i Kongsberg Gruppen og kontrollen over selskapet. Det vil sannsynligvis havne på utenlandske hender. Mitt spørsmål er, betyr det ingenting for statsministeren hvem som eier Kongsberg Gruppen og har kontroll over selskapet, eller finnes det eiere som statsministeren heller ikke ønsker å ha inn i Kongsberg Gruppen med den virksomheten som de driver? Statsminister Solberg. President, vårt forslag til endringer i eierskap i Kongsberg Gruppen er ikke å selge seg ut av Kongsberg Gruppen. Det er heller ikke sånn at norsk lov og regelverk knyttet til våpenkontroll, utvikling eller våpenmateriell vil endre seg som følge av at man endrer eierskapsandelene. Kontroll på hva vi produserer i Norge, kontroll på hvor vi selger i Norge, er regulert gjennom andre lover og regler. Det gjelder også for alle privat eide selskaper som produserer ut av Norge. Så er vi opptatt av at det kan være at vi får strategiske gode partnere, det kan være at vi kan utvikle selskapet enda bedre i fremtiden, gjøre arbeidsplassene sikrere. Vi vil i alle sammenhenger hvor vi går ned i eierandeler vurdere arbeidsplassene, utviklingen, sikkerheten, mulige partnere som kan bidra til faktisk å gjøre dette til et enda bedre selskap. Vi vil alltid ha første rang i de vurderingene vi gjør av viktige selskaper når vi går ned i eierandeler.
Neste tilleggsspørsmål fra Ola Elvestuen, deretter Torgeir Knag Fylkesnes. Ola Elvestuen. Ja, president, et tilleggsspørsmål når det gjelder Statskog. Statskog har jo, eier jo omfattende eiendommer, men også veldig varierte. Fra drivbar skog, men også statsallmenninger, som i veldig stor grad er jo, det kan være fellområder med store beiterettigheter, og som har variert og sterke allmenne interesser. Og mitt spørsmål ble egentlig til statsministeren å gå inn på da mulig privatisering i Statskog. Så kan det ikke da mene eller gå inn på det som går statsallmenningen og hvor du har de sterke fellesskapsinteressene. Dette må være sterkt begrenset og i liten grad kunne berøre noe særlig store områder. Statsminister Solberg. President, det er jeg helt enig i. Altså, langsiktige allmenningsrettigheter som forvaltes av Statskog i dag vil jo måtte sikres for allmennheten også i fremtiden. Derfor ligger altså disse spørsmålene inn som en del av de vurderingene Statskog skal gjøre når de nå utreder ulike modeller for hvordan man kan privatisere deler av foretaket skogvirksomhet. Jeg understreker skogvirksomhet. Det er det oppdraget er, ikke slik som det blir et inntrykk av tidligere at det dreier seg om å privatisere de forvaltningsoppgavene som Statskog faktisk sitter med på vegne av det norske folk. Så kommer vi tilbake igjen til hvordan man praktisk kan gjøre det, men utgangspunktet for dette er jo at det er private eiere rundt omkring i landet som ønsker kanskje at man skal forvalte på en bedre måte og sørge for at skogindustrien, hele avvirkningen av skog i Norge, blir bedre og mer effektiv. Og det bør jo være hensikten vår med uansett hvilke naturressurser vi har, at det bidrar til arbeidsplasser, at det bidrar til utvikling og at det bidrar til mer effektiv drift. Neste tilleggsspørsmål er fra Torgeir Knag Fylkesnes, deretter Rasmus Hansson. Knag Fylkesnes. Ja, president. I norsk politikk så har det vært en viktig suksessfaktor at vi i sentrale næringer med store utfordringer, og som kommer til å bli veldig viktig i fremtiden, så har det norske eierskapet også vært stort. Med salg av Cermaq så har regjeringen solgt seg fullstendig ut av norsk oppdrett. Selv om det har vært uenigheter på rødgrønn side om det salget der, så er nå også Arbeiderpartiet enig med SV at det har vært en tabbe. Utviklingen i oppdrettsnæringen er blir færre aktører som gjør at aktiviteten trekkes ut av lokalsamfunn, og det blir flere internasjonale aktører som gjør at mange verdier forsvinner ut av landet. Er dette en utvikling som er helt likegyldig for regjeringen? Eller vil regjeringen foreta grep som sikrer at små aktører, som er nærmere knyttet lokalsamfunnene, får innpass, og grep som sikrer at verdier som skapes av oppdrettsnæringer langs kysten tilfaller kystbefolkningen? Statsminister Solberg. President, det er slik at denne regjeringen har sagt at lokalsamfunnene på nye konsesjoner skal få en større andel av de nye konsesjonspengene. I motsetning til de rødgrønne som ville gi dette til i utgangspunktet til fylkeskommunene, så angret de seg heldigvis litt på det, så vi altså bidrar til at mer penger kommer tilbake igjen på nye konsesjoner til lokalsamfunnet, fordi at belastningen på bunnlegging av arealer og annet nettopp er i lokalsamfunnet. Så er vi opptatt av at dette er næring som må være lønnsom, som skal være miljømessig godt, som kommer til å trenge kapital for å utvikle seg, ikke minst på de miljømessige sidene. Det betyr at vi er opptatt av at man skal få en god kompetanse og forskningsbasert utvikling på disse områdene. De miljømessige aspektene kommer til å være blant de viktigste aspektene for denne regjeringen i den videre utviklingen av oppdrettsnæringen. Jeg tror ikke det statlige eierskapet er så viktig i forhold til dette. Det viktigste er jo de reguleringsmulighetene og vekstmulighetene vi skaper og hvilke betingelser vi gjør for det. Neste tilleggsspørsmål er fra Rasmus Hansson. President, regjeringen ønsker altså å selge ut Statskog, som er et selskap som forvalter veldig store verdier for det norske folk. Samtidig så er regjeringen eier av et selskap på Svalbard, Store Norske, som produserer kull, og kull er altså det stoffet som norsk energi- og klimapolitikk, ifølge offisiell retorikk, er aller mest opptatt av å bli kvitt. På Svalbard, jevnfør ikke minst den nye nordområdestrategien til regjeringen, så er det forskning, turisme, forvaltning og andre ting som er den norske profilen.
Og spørsmålet til statsministeren blir da, ser statsministeren det fortsatt som sin oppgave og som statens oppgave å videreføre eierskap og drift av et kullselskap som går med underskudd på Svalbard og produserer det som verden trenger aller minst i et klima- og energiperspektiv? Statsminister Erna Solberg. President, begynner med bare å si at vi skal ikke selge ut statsskog. Som jeg sa tidligere, så er det deler av skogvirksomheten vi ser på ulike modeller for, at kan forvaltes mer også av private, og eventuelt overføres til privat eierskap i Norge. Når det gjelder kulldriften på Svalbard, så er det store utfordringer knyttet til det. De presseoppslagene vi har sett viser at kullprisen internasjonalt er veldig lav. Det betyr at lønnsomheten for øyeblikket er lav. Vi er i en prosess med selskapet, altså Nærings- og Fiskeridepartementet, sagt det vil være en prosess å diskutere videre utviklingsplaner knyttet til dette. Dette har vært en hjørnestensbedrift for tilstedeværelsen annet på Svalbard. Men det er noen dilemmaer som Rasmus Hansson påpeker, knyttet til hva vi mener internasjonalt om kulldrift, og spørsmålet om avveiningen mellom klimaspørsmålet og den nasjonale tilstedeværelsen. Og heldigvis har vi i løpet av de siste 20 årene klart å bygge opp flere ben på Svalbard. Men jeg kan ikke si hva vi kommer til å gjøre, fordi vi nå kartlegger situasjonen i samarbeid med selskapet. Vi går da videre til neste hovedspørsmål, som fra Anders Tyvand. Anders Tyvand. President, det hjelper ikke å si ifra. De gjør ikke noe uansett. Disse ordene tilhørte 13 år gamle Odin. Hans historie og hans opplevelse av ikke å bli hørt da han meldte ifra om at han ble mobbet har gjort et sterkt inntrykk på mange mennesker de siste dagene. Denne uken har flere norske ungdommer stått fram og fortalt om sine mobbehistorier. Dessverre så er det flere som deler denne erfaringen, at det ikke hjelper å si ifra, fordi ingen gjør noe uansett. President, vi er mange som har et ansvar for å bekjempe mobbingen. Og vi er mange som har et ansvar for å bidra til at barna våre har et trygt og godt læringsmiljø på skolen. Lærere, skoleledere og skoleeiere har også sin del av det ansvaret. Og jeg vet at det er veldig mange lærere som gjør en kjempeinnsats på dette området. Og for mange så er nettopp det å kunne bety noe positivt inn i barnas liv en viktig grunn til at de valgte en jobb i skolen. Og heldigvis så er det også veldig mange som lykkes godt. Men noen ganger så hører vi om barn og foreldre som opplever å si ifra uten at de blir hørt. På søndag så blir det arrangert fakkeltog mot mobbing her i Oslo og flere andre steder i landet. Kampen mot mobbing engasjerer, og jeg tror at vi alle deler et felles ønske om at ingen barn i fremtiden skal behøve å si de ordene igjen, om at det ikke hjelper å si ifra fordi ingen gjør noe uansett. Og mitt spørsmål til statsministeren hva tenker hun vi kan gjøre, vi som politikere og vi som samfunn, for at ingen barn skal behøve å si disse ordene i fremtiden? Statsminister Erna Solberg. President, jeg tror alle er av oss er dypt berørt over oppslagene i VG knyttet til Odin. Og vi vet at det er veldig mange andre barn, estimert til 17 000 barn i vårt land, som opplever mobbing hver uke. Kanskje hver måned, noen hver dag, på skolen sin. Dette er jo et spørsmål som kan lede til mange enkelttiltak, men det er noe av det største utfordringen er å skape den holdningen som dreier seg om oss foreldre, skoleledelse og andre til å ta et tak om det miljøet som er på den enkelte skole. Så kan vi lage mange regler, og det holder vi på med. Djupedal-utvalget kommer med en innstilling i mars 2015, kommer med nye tiltak knyttet til arbeidet mot mobbing. Vi har revitalisert mobbemanifestet. Det kommer nye ordens- og oppførselsregler. Fylkesmennene lager lister over de skolene hvor elevene rapporterer at det er flest mobbetilfeller. Mange aviser har offentliggjort disse listene.
Det oppleves stigmatiserende for de skolene som er høyt oppe på de listene, men jeg håper at det også leder til betydelig handling på de skolene. Det er veldig mange ting vi må gjøre i smått og stort for å forhindre dette. Og det viktigste, mener jeg, er at skolen må ha et evigvarende fokus på å bygge empati. Bygge forståelse for andre, sørge for arbeidet mot, altså for mer toleranse, sørge for skolemiljøet, ikke minst sørge for at andre barn som ser mobbing sier stopp, at voksne som ser mobbing ikke unnskylder det. Og det er en ansvarsgjøring i hele linjen i norsk skolehverdag, men også blant oss som er foreldre. For det er jo ofte sånn at når disse sakene kommer opp, så er de vanskelig for skolen å håndtere, for det er foreldre til de som har mobbet, da ikke innser at deres barn også bidrar til mobbingen. Kiva? Ja, president. Takk for svaret til statsministeren. Jeg er veldig glad for at vi har en statsminister som engasjerer seg i denne tematikken. Og hun trekker fram foreldrenes rolle og foreldrenes betydning, og det tror jeg også er veldig viktig, for det er klart at vi som har barn i skolen, vi har et ansvar for at barna våre går inn skoleporten med gode holdninger, og det er ikke et ansvar vi kan fraskrive oss i det øyeblikket de går inn døra på skolen. Mye forskning peker også i retning av at aktive og engasjerte foreldre og et godt samarbeid mellom skole og hjem bidrar til et bedre læringsmiljø på skolen og bedre relasjoner både elevene imellom og mellom elevene og lærerne. Og da vil jeg spørre statsministeren om hun og denne regjeringen vil se på tiltak for å styrke skole-hjem-samarbeidet ved norske skoler. Statsminister Solberg. Jeg mener vi ikke kan avvise noen gode ideer for hvordan vi skal styrke arbeidet mot mobbing i skolen. For rett og slett fordi at mye av den satsingen vi har på kunnskap og kompetanse for øvrig kommer ikke til å virke. Hvis barn sitter på skolen og er redd for hva som skal skje i friminuttet, er redd for hva som skal skje på skoleveien etterpå. Det betyr at vi må ha et høyere fokus og gode innspill, synes jeg vi alle skal ta med. Noen av de tingene vi som kunnskapsministeren har annonsert, det er at i de verste tilfellene hvor det er nesten umulig å få gjort ting, så er det ikke lenger det barnet som blir mobbet som må flyttes på. Det er faktisk de som mobber som må flyttes på. Men det er den siste løsningen. Den viktige løsningen er å forebygge at dette skjer i det hele tatt, og ha langt bedre kontakt voksne, og det er både foreldre og skolen som må ta et ansvar. Det åpnes for tilleggsspørsmål. Første tilleggsspørsmål er fra Knut Arild Hareide. Gode president, jeg er glad for den offensive holdningen statsministeren har til den store utfordringen. Bodil Haug, som er mobbeombud i Buskerud, hun sier, hva kan gjøres? Lytt til kunnskapsministeren. I hans reaksjon på Odin-saken påpekte han at antimobbearbeidet har spilt fallitt. Våre tiltak har ikke hatt den ønskede effekten. Vår forståelse av mobbing har ikke gjort særlig forskjell. Dette er en erkjennelse så viktig at den bør få ringvirkninger. President, dette er veldig alvorlige ord når man sitter med den utøvende makten. Vi forstår nå at regjeringen tenker en oppfølging, og ikke minst i etterkant av Djupedal-utvalget. Men min utfordring til statsministeren, hva er det nå den helhetlige strategien når vi kan konkludere med at det vi har gjort så langt har spilt fallitt? Statsminister Solberg. President, jeg tror det er for voldsomt å si at det vi har gjort så langt har spilt fallitt. For vi har gjennom mange år hatt mange gode skoleprosjekter, mange gode og ansvarlige skoleledelser. Vi ser jo at arbeidet har vært systematisert i stor grad. Vi vet at mobbetallene gikk ned etter den første lanseringen av manifest mot mobbing som statsminister Bondevik og denværende kunnskapsminister Clemet la frem i 2003. Og det er viktig å se at det er noe med årvåkenheten på det. Det er noe med systematikken som må til. Derfor sier vi at dette skal inn i skoleledelse, rektorutdanning, alle steder å jobbe med skole- og læringsmiljøet. Og det er viktig at kommuner tar på alvor de listene som nå er offentliggjort, og sier hva gjør vi med den situasjonen som er på mange skoler, når elevene selv rapporterer om at de har opplevd mye mobbing.
Da må man også ta ansvar som skoleledelse på de enkelte skolene. Neste tilleggsspørsmål fra Marianne Aasen. Deretter Janne Sjelmo Nordås. President, jeg glad for statsministerens svar og engasjement, ikke minst, i denne alvorlige saken. Og ikke minst at hun også peker på god skoleledelse og systematisk arbeid med et godt læringsmiljø som nøkkelfaktorer og viktig verktøy. Men det som trist og likevel en realitet da, dessverre, at skolen ikke alltid strekker til. Derfor det godt å ha hjelp til frivillige organisasjoner. I regjeringens budsjettforslag så kuttes det ca. 7,5 millioner kroner til organisasjoner, som har det til felles at de bidrar der skolen ikke alltid strekker til. Det MOT, som driver holdningsskapende arbeid for å lage robuste ungdommer og trygge ungdomsmiljø. Det Rosa kompetanse i regi av LLH, som jobber med forebygging av mobbing basert på homofili og så videre. Forandringsfabrikken, arbeid med barn som opplever krenkelser, og så UNICEF, for å nevne noen. Hvorfor ønsker regjeringen at disse organisasjonene skal være mindre aktive i norsk skole? Vi har gjort noen justeringer i forhold til enkelte organisasjoner, og noen blir indirekte rammet gjennom et mer generelt kutt på voksenopplæring. Det ikke et signal hvor vi mener at de skal gjøre mindre i norsk skole, men det en vurdering av hvordan vi gir støtte. På den andre siden så har vi altså økt tippenøkkelen betydelig. Det betyr at man nå både til frivillige organisasjoner og til idretten får mye mer penger neste år. Det det største løftet for frivilligheten som gjøres. Det faktisk den endringen som innenfor tippenøkkelen. Den altså i 100-millionersklassen mot disse andre eksemplene. Så det viktig å jobbe med de frivillige organisasjonene og organisasjoner rundt. Jeg tror at det å ha mer helsepersonell, andre som jobber på skolen, ha andre stillinger inne, viktig for at man har flere steder å gå opp til. Jeg synes at eksempelet med mobbeombudet i Buskerud et veldig godt eksempel. Jeg husker at det var Unge Høyre som slåss det gjennom i forhold til Buskerud Høyre sitt fylkestingsprogram sist gang, nettopp for det engasjementet de har hatt for å redusere mobbing rundt omkring på skolene. Jeg synes det et godt eksempel når flere fylkeskommuner nå får andre steder man kan gå til. Neste tilleggsspørsmål fra Janne Sjelmo Nordås, deretter fra Ola Elvestuen. Sjelmo Nordås. President, mobbing er etter hvert vært et veldig utbredt samfunnsproblem. Jeg veldig glad for det engasjementet som statsministeren og andre har vist i saken, etter de ulike sakene som vi har sett. Og jeg vil også si at nettmobbing og voksne av og til er dårlige rollemodeller. Det foregår en del i nettråder som er vel kall for mobbing av andre mennesker. Det ikke akkurat et godt eksempel for våre barn. Statsministeren har pekt på i skole at det viktig med både ledelse og tid og ulike tiltak, som vi nok helt enige om må til. Men jeg ønsker også å spørre statsministeren hva hun ser først av mulige tiltak for å korrigere oppførsel til de som mobber. Ikke bare tiltak for å beskytte, selv om det kjempeviktig. Statsminister Solberg. President, det nettopp de tingene som nå kunnskapsministeren har varslet, at det eventuelt kommer både lovendring knyttet til, og nytt ordensreglement knyttet til, for tydeligere å kunne ha sanksjoner og reaksjoner mot de som mobber. Så er det sånn at det to ting som må gjøres med det. En ting tydelig og klar reaksjon på de som mobber, men det også å mobilisere ressursene til alle de som står og ser på. Og det både en skolesansvar og det også foreldres ansvar å si at du har faktisk et individuelt ansvar å fortelle dine barn at når du ser mobbing så skal du si nei. Da skal du si faktisk fra at det ikke er akseptabelt at sånt skjer. Og det jeg mener med en empatibygging blant barn og unge. Og jeg helt enig i at nettet en av de store utfordringene vi har for det. Dessverre ser vi at mange barn også mobbes via nettet. Mange ungdommer mobbes via nettet. Og voksnes oppførsel på nettet vel ikke alltid en god eksempel fremover. Men det jo en av de store kampanjene som går, bruk vettet-kampanjen, som en veldig god måte å lære barn på hvordan de ikke skal bruke nettet. Neste tilleggsspørsmål fra Ola Elvestuen. Deretter Torgeir Knag Fylkesnes. Ola Elvestuen. Ja, president. Det hjelper ikke å si fra, de gjør ingenting allikevel, sitatet fra Odin i VG.
Og det er et veldig alvorlig spørsmål. Jeg er glad for svaret til statsministeren. Det er viktig å se på skoleledelse. De har det overordnede ansvaret på den enkelte skole. Men det er også viktig å se på lærerens rolle, at de bygger opp læreren som en trygg leder i klasserommet og i skolesituasjonen. Og da blir mitt spørsmål når regjeringen går inn for, når vi skal ha mer etter- og videreutdanning av lærere, vil også dette være et sentralt del i den etter- og videreutdanningen, å ha trygge lærere som har kontroll i sine, og har ledelse i sine, i sin skolehverdag, og som du også vil nytte å si fra til. Statsminister Solberg. President, klasseledelse er også blant de tingene som er innbakt i etter- og videreutdanningsprogrammene som vi nå har. I tillegg så har vi altså et eget prosjekt hvor de skoler og kommuner som ønsker det får veiledning og støtte gjennom skreddersydde opplegg for å redusere mobbingen. Det viser blant annet hvordan man kan bruke nettressurser, veiledning i hvordan lov og regler er, men også hvordan vi bruker rektorutdanningen, og hvordan man kan hente inn bistand fra eksterne miljøer som er gode på dette arbeidet. Så begge deler må være med, og det må være det å ha klar og tydelig klasseledelse, det å ha en god rektorutdanning og ledelsesutdanning er viktig, og så er det rett og slett viktig at vi har hjelpetiltak. Og at kommunene som skoleeiere ser at de må bidra når enkelte skoler kommer skjevt ut. Neste tilleggsspørsmål er fra Torgeir Knag Fylkesnes. Ja, president, jeg vil takke spørsmålstiller og statsministeren for engasjementet i saken. Mobbing er helt uakseptabelt. I Norge så har vi langt mindre mobbing enn andre land. Men samtidig alt for mange. 17 000 sier at de blir mobba 2-3 ganger per måned. Og det er grunn nok til å satse videre på dette her. Tidligere regjeringer har også satset tungt på dette. Den rødgrønne gjorde flere viktige lovendringer som endrer bevisbyrde og forskjellige ulike programmer som også har bidratt her. Men jeg tror at inkluderende skole med et bredt kunnskapssyn er også en veldig viktig årsak til dette her. Det er den hverdagsjobben som må gjøres, som er viktig her. Og en gruppe som ofte er glemt er skolehelsetjenesten. I deres veileder har de en veldig viktig jobb i forhold til skolemiljø. Og mitt spørsmål til statsministeren er, vil statsministeren øremerke midler til å styrke skolehelsetjenesten, sånn at den kommer opp på et minimumsnivå, sånn at de kan bidra til å bekjempe mobbing i skolen? Statsminister Erna Solberg. President, vi har foreslått en styrking av skolehelsetjenesten, både i fjor og i år styrkes den betydelig overfor kommunene. Så er det ikke sånn at vi tror at vi alltid er mye bedre til å fatte alle gode beslutninger enn det for eksempel kommunepolitikerne er. De vil kanskje nettopp se hvordan de skal styrke den enkelte skolen bedre. Jeg tror også de har den samme opplevelsen og overvåkenheten rundt mobbing og annet. Og derfor er ikke jeg kommer aldri til å bli noen stor tilhenger av øremerket ordninger. Og grunnen til det er at øremerket ordninger medfører mer byråkrati, det medfører at vi bruker flere timer på rapportering. I et samfunn hvor vi skal ha færre tidstyver, ja, så må vi slutte å lage de enkle politiske løsningene og si øremerking hver gang vi ønsker å prioritere noe. For det er det som bidrar til at lærere sitter og må bidra til mer rapportering, som gjør at skoleadministrasjonene vokser, og som gjør at fylkeskontrollen vokser, og at vi igjen sitter med færre penger til å bruke på tjenesteutøving, og mer, og vi får et voksende byråkrati. Det er på en måte dilemmaet med øremerking. Det høres fint ut i den politiske debatten. I praksis bruker vi ressursene på feil måte da. Vi går da videre til neste hovedspørsmål, som er fra Geir Pollestad. President, regjeringen selger Norge bit for bit. Regjeringen vil kvitte seg med Flytoget, og regjeringen vil gi fra seg kontrollen over Telenor og Kongsberg-gruppen. I Landbruksdepartementet pågår det prosesser for å kvitte seg med Statskog. Utlendinger eier stadig mer av Norge. 37% av verdien på Oslo Børs er alt på utenlandske hender. Regjeringen mener tydeligvis at det er for lite å legge i eierskapsmeldingen opp til et ytterligere nedsalg av norsk eierskap på Oslo Børs. Regjeringen bygger sin politikk på at det er en motsetning mellom å legge til rette for privat eierskap og offentlig eierskap. Alle er jo enige om at privat eierskap skal være hovedregelen i Norge, men at statlig eierskap er et viktig virkemiddel for å bidra til å sikre nasjonalt eierskap.
Telenor forteller at i Asia er det en fordel når en skal inn og ha norske offentlige eiere i ryggen. Vi har også fått bekreftet i dag at pengene ikke vil gå til viktige reformer i Norge, men havne inn på oljefondet. Og det er det som er det mest meningsløse med det statlige nedsalget, er at regjeringen flytter kapital fra viktige norske selskap og øver på verdens børser. Oljefondet er nå på rundt 5800 milliarder kroner, og vi gir fra seg den nasjonale kontrollen over Telenor og Kongsberg-gruppen, så kan vi legge noen milliarder til. Men vi mister da den nasjonale eierskapet og kontrollen til disse viktige selskapene. Hvorfor mener statsministeren at det er viktig å selge unna norske bedrifter, og heller plassere pengene i oljefondet? Statsminister Solberg. President, dette tilsvarer det første spørsmålet vi hadde. Jeg kan egentlig vise godt til alle de svarene jeg ga i den runden tidligere i dag. Men jeg synes det er interessant å høre og si at alle mener at privat eierskap skal være den viktigste hjørnestenen. Mon det? Er det sånn at det private eierskapet stimuleres i Norge? Eller straffeskattes det? Jeg mener jo at det straffeskattes. Jeg opplever at hver gang vi diskuterer privat eierskap, så er det sånn at man først og fremst er opptatt av at noen har for mye penger, og mindre opptatt av hvilke arbeidsplasser de faktisk skaper. Det er jo den debatten vi har hver dag. Så jeg må si at jeg er litt forbauset over at noen som har sittet i en rød-grønn regjering og ikke anerkjenner som ofte sitt eget partiprograms ønske om å redusere beskatningen av privat eierskap i Norge, mener at det alle er enige om dette, for det er ikke slik den politiske debatten til daglig virker. Det er ikke sånn at ikke de pengene går inn til bruk i Norge, de går inn i en forsvarlig måte til bruk i Norge. Vi har jo overført penger til et klimafond, og vi har økt mer enn de rød-grønne gjorde på det. Vi har et veivedlikefond som veivedlikeholdsfond, altså som vi har lagt inn, eller infrastrukturfond. Det er jo en måte å binde penger på, som også vil være blant de pengene som kommer her. Vi har et pragmatisk forhold til vårt eierskap, men vi har et systematikk i den pragmatismen. Vi er opptatt av at vi skal utvikle eierskapet, vi skal sørge for nasjonal kontroll over de viktigste bedriftene, og det er ikke sånn at vi selger ut Telenor, men vi reduserer en del på hvor mye vi eier i Telenor. Og det er blant annet fordi Telenor går inn i noen risikofylte investeringer, og hvis de skal ha mer penger, så kan det være like bra at de henter penger i andre deler av markedet, enn at det skal være penger vi investerer mer på investeringer i utlandet. Pollestad. President, jeg er glad for at statsministeren ikke viser til forrige svar, fordi at jeg opplevde at vi ikke fikk noen veldig gode svar på hvorfor dette er rett og viktig. Jeg vil det ble sagt tidligere at en skulle huske historien, og jeg vil gå tilbake til historien i går. Da sa statsministeren til Dagbladet, det er unorsk å mene at kvartalskapitalisme og utenlandske eiere er viktigere enn langsiktig norsk eierskap. Det er sånn at statlig eierskap er i Norge et virkemiddel for å sikre langsiktig norsk eierskap. Det kan noen ganger fremstå, når en leser eierskapsmeldingen, som at det er viktigere for regjeringen å sikre at utlendingene skal ha noe å leve av den dagen olje tar slutt, som å forvalte de norske interessene til beste for det norske folk. Et eksempel er jo at Telenor i tredje kvartal hadde et brutto driftsresultat på 10 milliarder kroner. I samme periode hadde oljefondet en avkastning på 0,1%. Er statsministeren sikker på at det er klokt i et økonomisk perspektiv å gjøre de transaksjonene som en nå legger opp til? Statsminister Solberg. President, jeg synes hele debatten om unorsk eller norsk er en ganske tåpelig debatt, for å være helt ærlig. Jeg synes at det viktigste vi gjør er å spørre hva slags samfunn ønsker vi i fremtiden. Jeg ønsker flere private eiere, jeg ønsker mange nye bedrifter, jeg ønsker at vi skal få til den omstillingen både til et grønnere samfunn, den omstillingen til et samfunn som er bærekraftig for våre barn i fremtiden, og vi er trygget for velferden vår. Da trenger vi faktisk å se gjennom både porteføljen av de bedriftene staten eier i dag, men først og fremst så trenger vi altså et bedre konkurransevilkår for norsk næringsliv i årene fremover. Og det er altså slik at under den forrige regjeringen så økte man beskatningen av den private kapitalen betydelig. Det var jo et skift fra at formuesskatten belastet pensjonister først og fremst, til å bli en betydelig sterkere næringslivs-, arbeidsplass- og eierbeskatning under den rød-grønne regjeringen. Det mener jeg at hvis vi virkelig vil ha en fart på Norge og omstillingsbehovene vi har, så er vi nødt til å se på konkurransevilkårene, og det er ikke noe stort sett salg av eierdeler. Det er en justering av hvor vi har, og den statlige eierskapet kommer til å være stort, også med den meldingen vi har lagt frem.
Det åpnes for tilleggsspørsmål. Første tilleggsspørsmål fra Janne Skjelmo Nordås. Deretter Else-Maj Botten. Skjelmo Nordås. President, flytoget har jo i stort vært en suksess, det som folk godt fornøyd med. Nå åpnes det for salg, nedsalg. Vil statsministeren si at de reisende vil få et bedre tilbud etter salg? Statsminister Solberg. President, jeg tror at flytoget kan være en spennende nyutvikling med litt andre eiere og kanskje delta i konkurranse og anbud på andre områder i det norske nettet til fremover. Vi vet at når vi hadde anbudskonkurranse på Gjøvikbanen, så fikk vi flere avganger, lavere kostnader, bedre materiell. Det viser at konkurranse faktisk virker på det området. Flytoget er et veldig godt selskap, men nettopp det at det godt driftet som et alternativ betyr at vi kan ha en mulighet til å utvikle det som en av de aktørene som kan bidra til at vi har litt mer konkurranse på å levere selve transporttjenesten og gjøre at togtjenesten i Norge blir bedre. Neste tilleggsspørsmål fra Else-Maj Botten. President, Arbeiderpartiet har et dynamisk tilnærming. Dynamisk tilnærming i forhold til statlig eierskap. Og da vi styrte, så solgte vi Secora. Vi reduserte andelen i Hydro da selskapet inngikk allianser med brasilianske Vale, og vi sikret fullmakt til å kjøpe oss opp igjen. Og staten kjøpte seg opp i Cermaq. Regjeringen nå ønsker jo kun nedsalg og utsalg. Paradoksalt så er det jo det at viktige industriselskaper som selges kan havne på utenlandske hender. Inntektene blir brukt på, altså som går inn i pensjonsfondet, blir brukt til å kjøpe opp utenlandske selskap. Bør ikke en kapitalsterk nasjon som Norge også investere i strategiske viktige selskap her i landet? Og er statsministeren så pragmatisk at du også følger oss på linje i å kjøpe opp statlig eierskap? Statsminister Solberg. President, jeg skal ikke avvise at det kan komme situasjoner hvor det er riktig at den norske staten kommer til å kjøpe seg opp. Det har man gjort under tidligere borgerlige regjeringer for å sikre og konsolidere bedrifter. Det kan for eksempel skje i forbindelse med noen strategiske oppkjøp. Det er det ikke. Det er ingen slike som ligger foran oss akkurat nå, men vi har ikke et prinsipielt syn som gjør at vi ikke skal kunne delta i det tidligere. Så er det slik at det viktigste for fremtidsutfordringene i Norge, det er at vi sørger for at vi har en bred portefølje av små og mellomstore bedrifter i årene som kommer. Mange av de opplever nok et behov for at de får bedre kapitaltilgang, bedre risikokapitaltilgang. Det finnes områder som vi skal bidra med til det i årene som kommer, uten at vi nødvendigvis trenger å gå inn på direkte eierskap, men vi kan gå inn på indirekte eierskapsformer. Når vi har gått inn med såkornfond for eksempel, så er det en måte å ha et indirekte eierskap i mange små og mellomstore bedrifter tidligere. Neste tilleggsspørsmål fra Torgeir Knag Fylkesnes. President, takk i spørsmålstilleren. Dette er jo et spørsmål som det store engasjementet rundt på Stortinget har hengt sammen med det forrige spørsmålet, som der er også kommet et spørsmål som ikke fikk noen ordentlig svar. Når man har solgt seg en ut av oppdrettsnæringen og har inntatt en mer liberal konsesjonspolitikk, så ønsker jeg å stille et spørsmål til statsministeren som handler om den forrige konsesjonsrunden til den rød-grønne regjeringen. Der stilte man krav om at nye konsesjoner kun kan tilfalle selskaper som har 20 konsesjoner eller færre, nettopp for å sikre at ikke dette her blir en næring som domineres av noen få selskaper, og etter hvert også store utenlandske, som gjør at verdiene forsvinner ut av lokalsamfunn, og så videre. Er dette en ordning ved eventuelle nye konsesjoner fra regjeringen? Er dette en ordning som regjeringen ønsker å videreføre, og har man vurdert å innføre en arealavgift som sikrer verdier til lokalsamfunn? Statsminister Solberg. President, jeg synes kanskje spørsmålet er på siden av det som var hovedspørsmålet i dag, men jeg kan bare kort svare at det vi er opptatt av å utvikle en lønnsom, konkurransedyktig og miljømessig bærekraftig oppdrettsnæring.
Derfor kommer mange av de kriteriene som regjeringen legger til grunn være knyttet til bærekraftighetsspørsmålene fremover. Det er nødvendig, tror jeg, for at denne næringen også skal bli en fremtidsnæring for Norge. Den har potensialer som er enormt store, ikke minst har den det i Nord-Norge, hvor den altså kan bidra til det store behovet vi har for proteiner og sunne proteiner i verden i årene fremover. Det vi har sagt så langt er at vi skal øke, kan øke veksten i alle konsesjoner som er i dag, forutsatt at de møter bærekraftighetsprinsipper. Så kommer det en stortingsmelding om disse spørsmålene til Stortinget, hvor også prinsippene for hvordan utviklingen av næringen skal være, den jobbes det med, og den er varslet at vi kommer til Stortinget. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som er fra Kjetil Kjenseth. President. Riksrevisjonen la i går fram en rapport som sier at det er for lett å få tilgang til pasientjournaler. Riksrevisjonen mener at det nærmest er tilfeldig om helseforetakene oppdager snoking i pasientjournaler. Bare ved Oslo Universitetssykehus er det mer enn 100 millioner oppslag i pasientjournaler per år. I forrige måned gav de alle pasienter tilgang til elektroniske pasientjournaler. I vår vedtok vi her i Stortinget et flertall mot blant annet Venstres stemme at hele Norge nå skal ha en elektronisk pasientjournal, uten mulighet til samtykke, men med reservasjonsrett. I Estland, et av Europas mest digitaliserte land, har det ikke gått så langt. Der bærer pasienten nøkkelen til helsepersonells tilgang og sine egne pasientopplysninger via et elektronisk pasientkort. I Australia har de systemet klart for elektronisk pasientjournal, men den vil ikke slippe alle inn før om 3 til 4 år av personverngrunner. Den vil ha en gradvis utprøving, innfasing av både innbyggere og opplæring av innbyggere og helsepersonell før den lar alle ta pasientjournalen i bruk. I Australia er dette definert som kritisk nasjonal infrastruktur. I Norge er det et mylder av systemer og et svært fragmentert ansvar. Hva vil statsministeren gjøre for å sikre personvernet og redusere snoking i norske pasienters helseopplysninger? Statsminister Solberg. President, jeg mener det er utrolig viktig at de pasientopplysningene som ligger både elektronisk og tidligere fysisk plassert, ivaretas med veldig stor grad av diskresjon. At det skal være fullt mulig å følge hvem som går inn i det. Det skal være i kjernejournalsystemet, så er det jo også begrenset hva man får tilgang på. Samtidig er det noen voldsomt flotte gevinster med det. Den bevisstløse personen som kommer inn på et akuttmottak, som man ikke vet om har allergier, man ikke vet hvilke medisiner det går på, vil med dette systemet få mye raskere behandling. Det er altså livreddende at vi har denne typen elektroniske journaler som det er mulig å komme inn i, fordi at i disse minuttene, eller sekundene, så kan faktisk livet gå tapt hvis man ikke vet, hvis man er redd for eksempel allergiske reaksjoner eller annet. Og da er det noen vanskelige valg. Og vi har stått oppe i disse vanskelige valgene. Det vi mener er at det er for fragmentert utvikling av IKT innenfor helsevesenet. Derfor har også helseministeren tatt grep om å samordne IKT-utviklingen bedre, blant annet for å sikre at personvernssystemene blir bedre knyttet til det. Derfor må vi følge opp sporingen, altså spore hvem som er inne, for også, det er en viktig mekanisme for å hindre at folk går inn, det er å vite at de kan bli oppdaget og avskiltet. Så hvert eneste år så avskiltet opp til flere helsepersonell i Norge på bakgrunn av at de har vært inne på personopplysninger og annet som de egentlig ikke hadde noen grunn til at de skulle være der. Vi må jobbe med dette på hvert område, og helseministeren er veldig opptatt av en styrket IKT-utvikling og ikke minst å ta et bedre nasjonal grep rundt dette. Gjensett. President, jeg takker for svaret, og vi er jo enige om at de store gevinstene her skal vi innløse, og vi har en felles retning. Men samtidig så er det også en enorm sårbarhet her for den enkelte, med alle de opplysningene som vi gjør tilgjengelig på denne måten her. Og i Norge så har vi jo da valgt en veldig offensiv tilnærming til det her, ved å fase alle inn, uten å være sikre på at vi har tilstrekkelig sikkerhet for de datasystemene. Og vi har lagt ansvaret på mange forskjellige aktører. Og når Australia sier at her er det også, de bruker simulatorer for å lære opp helsepersonell og også pasienter for å ta i bruk systemene,
så er det ikke så lett å se hvordan vi angriper det her i Norge. Og når vi er møte med datatilsynet i Norge, så sier de at de blir kontaktet av helseforetakene og sykehusene med tanke på opplæring, og at sykehusene ikke har den kapasiteten på egen hånd. Og det er et av de kritiske spørsmålene her, og hvordan ser statsministeren at det skal kunne skje i Norge? Har vi en nasjonal plan for det? Det viktigste første steget som ble gjort i fjor var at i oppdragsbrevet for 2014 så til helseregionene så ba regjeringen om at det skulle etableres et nasjonalt IKT-foretak lokalisert i Bergen, som skal bidra til bedre koordinering av IKT-utviklingen i Sykehus-Norge. Det er viktig både for å sørge for at vi har et system som samhandler, at vi faktisk er en nasjon når det gjelder helseopplysninger og IKT, men det er også fordi at det vil gjøre at vi sikrer personvernspørsmålene bedre når man har et felles sted som også sørger for tersklene i det hele. Det åpnes det for tilleggsspørsmål. Første tilleggsspørsmål er fra André Skjelstad, deretter Tove Karoline Knudsen. President, danskene ble i vår rystet av avsløringen om at det danske Se og Hør har informanter i flyselskaper, kreditkortselskaper og på sykehusene som solgt fortrolige opplysninger om sine kunder eller pasienter. Det ble blant annet avdekket at medarbeidere på Rikshospitalet ga opplysninger om kjente kvinner som skulle til ultralyd, slik at Se og Hør journalister og fotografer kunne være på plass på sykehuset når kvinner hadde time. En kjent danske som er utsatt for det uttalte i forbindelse med avsløringen at han har en ubehagelig opplevelse da hans kjæreste for en tid tilbake var på sykehus på ultralyd. Barnet var dødt, og vi var lei oss, han, så han ringte Se og Hør på ettermiddagen og gratulert da med graviditeten. I hele lyset hen er det særlig bekymringsfullt når Riksrevisjonen mener det nærmest er tilfeldig om helseforetaket oppdager snoking i pasientjournaler. Våres tillit er basert på fortrolige opplysninger vi deler blir fortrolige. Er statsministeren trygg på det som ble avslørt i Danmark, ikke finnes det i Norge, og hvordan vil statsministeren sikre at tilliten til helsevesenet ivaretas når vi vet at journaler er så lett tilgjengelige som Riksrevisjonen antyder? Statsminister Solberg. President, man kan aldri være trygg for at ikke uvelkomne går inn og leser som ikke skal ha det. At helsepersonell kan korrumperes og gå inn og finne opplysninger, det kan man aldri være 100% trygg for. Det er mange, og det er en avveining mellom spørsmålet skal helsepersonell i en krisesituasjon faktisk kunne gi livreddende hjelp, eller på en måte, eller skal det være så vanskelig å komme inn at man ikke får den typen opplysninger. Men jeg mener at vi har styrket dette betydelig. Og så mener jeg at akkurat Se og Hør-skandalen i Danmark, det er et presseetisk spørsmål. Det er et spørsmål som adresseres til norske presse, og ikke bare et spørsmål som adresseres til helsepersonell. For det er klart at en lege som har behandlet en person kan også være indiskret hvis de får godt nok betalt. Og det trenger ikke være det elektroniske systemet som gjør det. Det er nok mer enn nok av personer som har gitt opplysninger, uten at det er på grunn av det elektroniske systemet. Men et formål med hele vårt arbeid med å gjøre et mer nasjonalt grep på IKT er å sikre blant annet dette personvernsgarantiene i det. Og så må vi sørge for at vi etterforsker og forfølger det som skjer av uvelkommende snusking, enten det er i et papirkartotek eller det er i en elektronisk journal. Neste tilleggsspørsmål er fra Tove Karoline Knudsen, deretter Kjersti Toppe. Tove Karoline Knudsen. Takk, president. Først så vil jeg si at jeg er helt enig med statsministeren i at det er svært viktig at vi nå har fått pasientopplysninger på elektroniske journaler. Jeg er veldig glad for at regjeringspartiene og Arbeiderpartiet nå etter hvert er blitt enige om det. Men så er jeg veldig urolig over det som Riksrevisjonen nå har avdekket. Og jeg husker jo veldig godt statsministeren som Høyres leder i helsekomiteen var veldig opptatt av denne sikkerheten rundt disse journalopplysningene. Kryptering, anonymisering, tilgangskontroll, autorisasjon. Svært viktige tiltak. Kan statsministeren si hvordan man helt konkret nå vil følge dette opp med helseforetakene, og hvilken kontrollmekanisme regjeringen har tenkt å sette inn for å virkelig se at dette etterleves, også før man har hele IKT-strukturen på plass? Statsminister Solberg.
President, i den stortingsmeldingen som ble laget fra 2012 til 2013, så er det jo noen av retningene som ligger knyttet til den. Vi styrker det med økt fokus på personvern og på informasjonssikkerhet knyttet til det. Det er særlig viktig å ha gode helseadministrative registre som for å lave gode tjenester, men det er også viktig å ha sporbarhet i de, sånn at man alltid kan se om noen har vært inne. Og jeg mener over tid så bør også det være fullt mulig for hver enkelt pasient å følge med på hvem som har vært inne og sett på din journal. Da vil jo faktisk borgerperspektivet være noe av det viktigste å ha med i dette, for da vil man kunne se om hvem som faktisk har vært inne og sett, og kunne ta opp spørsmålet om hvorfor man har gjort det. Men vi er altså nå i gang, og vi sørger for at personvern og informasjonssikkerheten blir større enn det vi har hatt tidligere. Og det var jo ikke sikkert med det gamle systemet. De som tror at det ting blir elektronisk gjør det mindre sikkert. Nei, det var faktisk veldig mye som fløt av journaler og annet tidligere, som var lett tilgjengelig. Så troen på at det blir mindre sikkerhet, jeg tror faktisk vi får mer sikkerhet i årene som kommer. Da er neste tilleggsspørsmål fra Kjersti Toppe. President, i tillegg til at Riksrevisjonen avslørte at den ikke har kontroll på hvem som snoker i journaler, så kom det også frem at mange helseforetak mangler fullstendig helse- og sårbarhetsanalyse og beredskapsplaner for IKT, vann og strøm. Ledelsen følger sjeldent opp dette sikkerhetsarbeidet ifølge Riksrevisjonen. 9 av 19 undersøkte helseforetak mangler ROS-analyse, altså over halvparten. 13 helseforetak mangler en eller flere beredskapsplaner. Riksrevisjonen konkluderer med at helseforetakene planlegger ikke for det uventede. Og det synes jeg er veldig bekymringsfullt, for er det noen vi skal stole på når noe uventet skjer, så er det jo nettopp sykehusene. Så jeg vil gjerne spørre statsministeren om hva regjeringen vil gjøre med disse alvorlige opplysningene. Statsminister Solberg. President, jeg tror at det var en veldig betimelig påminning fra Riksrevisjonen om at ikke alt er like bra på beredskapstenkningen i norsk helsevesen. En av grunnene til at jeg sier at det er betimelig er at helsevesenet var den delen som kom best ut av evalueringen etter 22. juli. Og det har på mange måter i beredskapssammenheng vært mye av det vi har sett på i de hølene som har vært etter 22. juli. Og det som ble dokumentert i Gjørv-kommisjonens rapport. Det at man viser at så mange ikke har beredskapsplaner er et faretruende signal. Det betyr at vi er nødt til å sørge for at det er beredskapsplaner alle steder. Nå er det nok slik at det er planer alle steder for ekstra strømtilførsel og annet, så det er vi litt forbauset over at det skulle være et stort, for dette er nødaggregat, men det er klart at de nødaggregatene bærer ikke så mye som det at et ordentlig nett vil være. Sårbarheten totalt sett i nett i Norge er viktig, også for denne typen beredskapsplanlegging. Men det er en god påminnelse om at vi må passe på at alle disse beredskapsplanene er, og det skal regjeringen følge opp. Vi går da videre til neste hovedspørsmål, som er fra Bård Vegard Solhjell. President, mennesket er helt avhengig av naturens mangfold til mat, medisiner, klær, og til rekke tjenester som pollinering og klimasystemet. Vi kan rett og slett ikke leve uten et rikt naturmangfold. Verdens ledere har derfor satt et globalt mål om å stanse tapet av naturmangfold, som nå er historisk høyt, og sikre at vi har robuste økosystemer på plass innen 2020. Og de målene skal vi følge opp her i Norge. Et av de viktigste tiltakene for det er frivillig skogvern, som var høyt prioritet og ble styrket kraftig de siste årene med ny rød-grønn regjering. Alt dette vet statsministeren, fordi at i et intervju kort tid før valget, så sa hun, jeg siterer, «I skogen lever 60% av artene i Norge, omtrent halvparten av de truede artene. Vi må derfor trappe opp skogvernet gjennom flere avtaler med skogveien om frivillig vern.» Og videre, sitat, «Det trengs en ny giv i miljøpolitikken. Under dagens regjering har klassisk naturvern blitt nedprioritert. Det går sakte med vern av skog, selv om skogeierne har tilbudt store arealer. Etter de uttalelsene, president, fra opposisjonsleder Solberg, så var det jo ikke rart at de som jobbet med de spørsmålene her hadde forventninger.
Og det var et felles krav fra skogeiere, industrien og miljøorganisasjonene i en allianse at det skulle styrkes. Økt skogvern er en forutsetning for at industrien skal kunne levere bærekraftige produkter fra skogen, sier for eksempel Marit Holtermann-Foss, fagsjef i Norsk Industri. Nå vet vi resultatet i forslaget for statsbudsjettet for 2015, så er støtten til skogen kuttet med 2/3 fra 336 millioner i år, ned til 121 millioner neste år. Og president, mitt spørsmål er, statsministeren brukte ordet nedprioritere om den rødgrønne naturvernsatsingen. Hvordan vil hun beskrive regjeringens skogvernbudsjett, og hva vil hun gjøre med det? Statsminister Solberg. President, det er slik at frem til sommeren 2012 så var det en lang og stor kø knyttet til avtaler om skogvern som ikke ble realisert på grunn av mangel på penger på budsjettene. Det ble da økt betydelig i budsjettene for å ta ned den køen. Når vi gjennomgikk budsjettet for i år, så sier vi at den køen som var opparbeidet da, den har vi faktisk avviklet, og så har vi gått ned på det nivået som lå på veksten, som lå fra før køen og nedbyggingen startet. Det vil med det budsjettet vi har nå også være mulig med frivillig vern på enkelte områder i 2015, men det er sånn at aktiviteten i frivillig vern har blitt redusert. Og så er det da en tilsagnsfullmakt for vern av skog, eid av Statskog, og Opplysningsvesenet Fond, som også vil bidra til skogvern fremover. Så det er sånn at i et hvert budsjett så må man altså gjøre noen prioriteringer, og vi har gjort en tydelig prioritering på nye klimatiltak innenfor, vårt budsjett. Jeg vet at noen ikke er fornøyd med antallet klimatiltak, men det er en betydelig økning i klimatiltakene og pengene vi bruker knyttet til det. Og det blir altså da en større prioritering enn det vi klarte å gjøre på skog denne gangen. Solhjell. President, det stemmer at det hadde opparbeidet seg en kø til 2012. Og at det gjorde det var helt nødvendig med en kraftig styrking av skogvernet, men også at det lå en opptrappingsplan videre. Men det stemmer ikke, president, at den køen er avviklet. Tvert imot, det står en rekke prosjekter i kø, og jeg må bevise til at Skogeierforbundet også bekreftet det. De sendte nylig ut en melding der de skriver, sitat, «De 121 millionene vil i hovedsak gå til erstatning for skog som allerede er vernet som reservater, og med reduserte bevilgninger får vi en ny kø av ferdig forhandlede tilbud.» Så vi har altså nå fått ny kø, ikke styrking. Og dette går jo inn i et mønster, president, av svekket naturvernsatsing, skuter, ingen nye verneområder, nedprioritering av prioriterte arter i budsjettet. Så president, la meg spørre statsministeren på en litt annen måte nå da. Hva er de 2-3 store naturvernsatsingene regjeringen til nå har presentert i budsjettet eller andre steder? Gi et par tre eksempler på store naturvernsatsinger til nå. Statsminister Solberg. President, vi har gjort en prioritering som jeg sa av klimatiltak. Vi har gjort en prioritering av forskning og utvikling i dette budsjettet. Vi har gjort en prioritering av en rekke andre tiltak, så vi mener i det omstillingen vi står overfor har vært nødvendig å gjøre. Det er ikke riktig slik at vi ikke har penger til nye vernevedtak. Det er ca. 45 millioner kroner av den bevilgningen neste år som kan gå til nye vernevedtak knyttet til skog. Det åpnes for tilleggsspørsmål. Første tilleggsspørsmål er fra Audun Lysbakken. Deretter Rasmus Hansson. Lysbakken. President, svaret på Bård Vegar Solhjells spørsmål er også at statsministeren ikke kan nevne ett eneste naturverntiltak av betydning som hennes regjering har gjennomført. Det er interessant, men jeg vil gi hun en mulighet til å rette opp inntrykket, fordi naturens mangfold også finnes i norske fjorder, og da er det sånn at Miljødirektoratet nylig har lagt frem en vurdering som viser at de miljøfaglige hensynene tilsier et nei til gruvedeponi i Førdefjorden. Miljøekspertene viser at et gruvedeponi kan ha vesentlig negativ effekt på truede arter og hele økosystemet i fjorden. Dette er en sak som kommer på regjeringens bord. Det er stor lokal motstand. Jeg var tidligere i år i Vevring, møtte fiskeoppdrettere, lokalbefolkning, miljøeksperter som er mot gruvedeponi. Og jeg lurer på, president, om statsministeren kan love at også hun vil dra til Sunnfjord og møte lokalbefolkningen, sine egne eksperter, oppdretterne, de som lever av fjorden, før regjeringen fatter sin beslutning.
Presidenten opplever vel at dette også kanskje litt på siden av hovedspørsmålet, men statsministeren selvfølgelig velkommen til å svare. President, dette en enkeltsak som skal komme til behandling i Miljøverndepartementet etter de ulike innspillene som kommet, og ulike utredningene som kommet, og jeg vil synes at det var veldig feil at jeg skulle kommentere en enkeltsak og en enkeltbehandling fra Stortingets talerstol før den Så vil jeg ofte reise til Sundfjord, et flott sted å være, men om jeg skal akkurat jeg skal gå inn i en saksbehandling som ligger under det konstitusjonelle ansvaret til klima- og miljøministeren, det tror jeg ikke at jeg skal nå love vekk. Neste tilleggsspørsmål fra Rasmus Hansson, deretter Ola Elvestuen. President, som representanten Solhjell påpekte, vern av skog et av de aller viktigste tiltakene for å bevare norsk naturmangfold. Og så har Norge påtatt seg en internasjonal forpliktelse for å stanse tapet i norsk naturmangfold innen 2020, og derfor har regjeringen varslet en handlingsplan for naturmangfold som skal legges frem i 2015. Og gitt at dette blir det aller viktigste dokumentet som denne regjeringen kommer til å lage for norsk naturvern i denne perioden, og gitt den usikkerheten som nå har oppstått om hvilke tiltak regjeringen faktisk ønsker å bruke for å bevare norsk biomangfold, så blir spørsmålet, vil regjeringen legge frem dette dokumentet som en stortingsmelding for Stortinget, slik at vi kan få en bred debatt om norsk biomangfoldpolitikk for mange år fremover i Stortinget, og få et flertall som bredt og solid bak den politikken? Statsminister Solberg. President, det riktig at vi skal utarbeide en handlingsplan, at vi begynte å arbeide knyttet med, til den. Samtidig har vi jo da en gjennomgang av det som praksis knyttet til naturmangfoldsloven, for å se på hvordan vi utvikler den. Et viktig del av grunnlaget for en handlingsplan er å se om det områder vi bør justere måten vi jobber på, eller om det områder hvor vi føler at, at vi skal forsterke de tiltakene som akkurat i dag. Om hvorvidt den skal komme til Stortinget eller ikke, har ikke regjeringen tatt stilling til. Vi er litt tidlig i arbeidet. Jeg er opptatt av at handlingsplaner skal føre til handling, ikke bare nødvendigvis til flere diskusjoner. Og det vil jo være en vurdering som regjeringen må gjøre når man også ser hva vi har av innhold i den handlingsplanen. Men jeg er helt sikker på at temaet som den handlingsplanen dreier seg om, vil bli behørlig dekket i dokumenter til Stortinget, som gjør at Stortinget får ta del i diskusjonen. Neste tilleggsspørsmål fra Ola Elvestuen, deretter Åsmund Aukrust. Ja, president, bevaring av skog viktig, og der har regjeringspartiene av Venstre og KrF en annen prosess hvor vi skal diskutere det. Men like viktig for å ivareta naturmangfoldet er jo å sørge for at landet også ikke gror igjen. Å ivareta kulturlandskapet krever en betydelig innsats, og også å ha skjøtsel inn mot de vernede områdene som vi har. Et paradoks her i Oslo er jo at Oslo er faktisk den kommunen med størst biologisk mangfold i landet, og det er ikke i skogen, det er i byen. Så også inn i byplanleggingen er det viktig å se på det mangfoldet som er der, og de grøntarealene som er der. Og da blir mitt spørsmål, vil regjeringen følge opp og se det som viktig å se på biologisk mangfold når man skal legge opp politikken over for byplanlegging, når man ser på inn mot landbruket, og er det viktig også å sørge for skjøtsel i de vernede områdene som vi har? Statsminister Solberg. President, i den omtalte arbeidet som i forrige runde av spørsmålene ble nevnt, nemlig handlingsplanen, så må vi også vurdere hvor er det viktigst. Altså noen strategiske grep som når man lager en handlingsplan som må gjøres, er jo å se på hvor er det størst fare for at det blir mindre mangfold. Hvor er det prosesser som bidrar til det? Og det kan godt tenkes at det er byer, eller at det er landbruket. Jeg kan ikke gi fasitsvarene på det her og nå, fordi vi er i begynnelsen av en prosess, hvor vi altså må kartlegge hvor er det viktigst å ta større grep. Men vi er for et godt bymiljø. Vi er for at det skal være mer grønne lunger. Vi er for at det skal være områder som folk både kan ha rekreasjonsmessig mulighet til å være, og at vi tar vare på det biologiske mangfoldet. Jeg tror ikke det ender opp med noen motsetning, men jeg tror det er litt tidlig å si akkurat hvor vi kommer til å legge mest styrke på, for det tror jeg må være det områdene som oppfattes som mest sårbare etter den kartleggingen vi har. Det som har skjedd etter det biologiske mangfoldsloven kom, det er jo at vi har fått kartlegging
kartlagt mye, mye flere områder og fått en mye bedre oversikt over hvor fareområdene er og hvor det faktisk går ganske bra. Da er neste tilleggsspørsmål fra Åsmund Aukrust. President, det er jo relativt oppsiktsvekkende at statsministeren ikke klarer å komme på en eneste sak hvor regjeringen har tatt initiativ på naturvernsiden. Jeg skal jo innrømme at jeg ikke hadde de store forventningene til hva regjeringen skulle gjøre på naturvern, men ett område det var forventninger på var jo på skogvern, hvor statsministeren og hele Høyre-gruppa for altså ett år siden sa at den rødgrønne regjeringen gjorde var for lite, og at man ønsket å satse mer. Miljøpolitisk talsperson i Høyre har jo innrømmet at han virkelig har møtt seg selv i døra når de nå har gått på kutt på 2/3 kontra hva den rødgrønne regjeringen bevilget i fjor. Problemet med statsministerens argumentasjon er at hun jo ikke finner noen som er enig med seg. Så mitt spørsmål er, mener statsministeren at miljøorganisasjonene tar feil, at skogorganisasjonene tar feil, at industrien tar feil, når de sier at det er et stort behov for fortsatt økte midler til skogvern i Norge? Statsminister Solberg. President, enhver regjering kommer til å være i den situasjonen at de som ønsker mer penger på statsbudsjettet aldri kommer til å være helt enige i det regjeringen gjør på enkelte områder. Det er på en måte at et regjeringsansvar er å avveie ulike forhold. I dette budsjettet her så har vi tatt noen store løft for de store omstillingsutfordringene i Norge. Det dreier seg å sørge for at vi har betydelig økt forskning og utvikling, betydelig økt veiutbygging, betydelig økt kollektiv- og jernbaneutbygging. Vi har sørget for at vi får bedre rammebetingelser for konkurransekraften for norske bedrifter. Det vil være på mange områder for enhver regjering, som sagt, organisasjoner og andre som har særlig ønsker om enkelte budsjettbevilgninger, som vil si at de ikke har fått nok, at det ikke er nok penger. Prioriteringsvalgene må faktisk en regjering gjøre, og det har vi gjort med det budsjettet vi har lagt frem. På samme måte som jeg antar at de rødgrønne også gjorde prioriteringer den gangen de satt, og mottok kritikk på ulike områder fra interesseorganisasjoner, fra næringsliv eller andre, fordi at det ikke var imøtekommende. Det er ikke et sannhetsvitne for hvordan et budsjett er, at det er noen som er misfornøyd med det. Det viktige spørsmålet er det et godt budsjett for fremtiden? Det er det. Da går vi videre på hovedspørsmålene. Neste hovedspørsmål er fra Terje Aasland. Terje Aasland. Takk, president. Nå hørte vi akkurat statsministeren redegjøre for at regjeringen har foretatt sine prioriteringer i statsbudsjettet. Når man leser statsbudsjettet, så tror jeg det er få, om ingen utenfor regjeringskontoret, som har klart å finne klimaprofilen i det foreslåtte statsbudsjettet. Og jeg er heller ikke alene, president, når jeg skimter en endring i klimanegativ retning. Faktisk er det slik at i regjeringens forslag på avgifter i transportsektoren stimulerte mer bruk av fossil energi. Dette skjer i en tid hvor nettopp erfaringene fra omleggingen av bilavgiftene tilsier en motsatt handling. Avgiftsstimulering av mer klimavennlige biler, som skjedde de siste årene før regjeringsskiftet, har jo vært en suksess. Gjennomsnittlig utslipp fra nye biler har gått betydelig ned. Vi er mange som er forundret over regjeringens prioriteringer og hva de har valgt, og at de allerede for ett år siden avlyste det grønne skiftet i transportsektoren, en sektor hvor klimapolitikken utvilsomt må styrkes. I statsbudsjettet for 2015 har regjeringen forsterket sin vegring i å bruke avgifter i et grønt skifte ved å sette ned avgiftene på bensin og diesel, samtidig som en unnlater å styrke vridningen av avgiftene i en retning av en mer klimavennlig bilpark. Dersom regjeringen mener et snev av alvor med å ville redusere klimagassutslipp, hvorfor unnlater regjeringen å bruke virkemidler som fungerer? Og hvorfor vil ikke regjeringen fortsette en politisk linje hvor avgiftene vris i en mer klimavennlig retning, president? President, denne regjeringen har gjennomført en rekke forsterkninger knyttet til klimaforliket på områder som de rødgrønne partiene sa nei til opposisjonen på da vi satt og forhandlet med dem. Vi øker klimateknologifondet. Vi øker det fra at det ville vært 50 millioner i 2016 til at det nå kommer til å være 62,75 millioner. Det betyr at vi da vil ha 2 milliarder kroner hvert år i årlig avkastning til å bidra til den omstillingen som kommer til å komme fremover.
Miljøteknologiordningen økes. Vi øker og omlegger energisparing hjemme, et tiltak som også de rødgrønne sa nei takk til når vi satt og forhandlet med dem, og det skal altså bli et skattefradrag. Vi fremmer forslag om gunstigere avskrivningsregler for vindkraft, et forslag som den forrige regjeringen, de rødgrønne partiene, sa nei til den gang vi holdt på med det. Vi har jernbaneinvesteringer som øker med 9%. Vi har nye fullmakter til å delta internasjonalt for å revitalisere et arbeid på CCS, som jo er blitt betydelig bremset av at man stoppet opp Mongstad. Vi har mer penger knyttet til teknologisenteret. Jeg kunne fortsatt å ramse på mange andre områder, som for eksempel at vi nå oppi de 3 milliardene på regnskog. Vi gir mer penger på biogass. Vi faser ut fyringen med olje i raskere enn det som var lagt opp til. Vi har sørget for at Nordfunn har fått mer penger. Rekken er ganske lang på klimatiltak, og jeg er litt forbauset over å høre Arbeiderpartiet forsøke å hevde seg på ett område, nemlig bilavgiftene, som det eneste viktige. Jeg skjønner at det å straffe folk er det viktigste man vet fra Arbeiderpartiet i klimapolitikken. Vi har altså da gjort det sammen med de to partiene som har støttet dannelsen av denne regjeringen, og sagt at vi skal ha en grønn skattekommisjon, som kommer tilbake igjen med forslag om det grønne skiftet. Vi mener derfor at det ville være unaturlig at vi skulle ta ut det grønne skiftet når vi samtidig hadde satt i gang en egen skattekommisjon for å se på det. Det kommer, men det er også tiltak som vi heller ikke fikk gehør for da Arbeiderpartiet satt med makten i Norge. Aasland. Ja, president, vi er godt kjent med regjeringens skrytliste, men vi er også godt kjent med at de tiltakene som foreslås i statsbudsjettet mest sannsynlig ikke vil redusere klimagassutslippene i Norge. Og jeg skal bare ta ett eksempel til. Altså, når statsministeren nå nevner klimateknologifondet, så er det interessant å hatt egentlig spurt om på hvilken måte styrker nå handlingsrommet til Enova inn mot klimainnsatsen utifra det som er forelagt. Men jeg skal la være å spørre om det og holde meg til sporet om transportsektoren, for en kan være uenig om mye i klimadebatten. Men alle er enige om at forbruk av bensin og diesel i transport er lite klimavennlig. Derfor er det vanskelig for meg å forstå at regjeringen reelt sett foreslår å redusere avgiften nettopp på bensin og diesel. Og ser statsministeren, selv om dette er et enkelttiltak, at dette er et forslag med dårlig klimaprofil? Og hvorfor har regjeringen valgt å se bort ifra klimapolitikken på transportsektoren? Statsminister Solberg. President, vi har ikke sett bort ifra klimapolitikken på samferdselssektoren. Som jeg sier, vi har et arbeid med et grønn skattekommisjon. Vi har altså bidratt med 9% økning på jernbane. Inn i denne NTP-prosessen nå, så er vi altså over halvveis i det som var lovet i NTP på jernbane med det budsjettforslaget som vi har lagt frem. Vi har sørget for mer penger knyttet til utbygging for eksempel av planleggingen av Fornebubanen til bymiljøpakkene. Så det er mange av de tingene som går rett inn i samferdselssektoren. Men akkurat på avgiftsspørsmålet så er det et spørsmål som også henger sammen med Grønn skattekommisjon. Og det er ikke avgjørende 10 øre mer eller mindre i forhold til klimautslipp på bensin og diesel. Det er de store grepene som tas. Og jeg vil gjerne få lov å svare på det Enova-spørsmålet. Det er altså slik at det betyr at fremover så kan Enova inngå forpliktelser over mange år, fordi de vet at nå er pengene låst mot de, som gjør at bedrifter kan vite at de også får penger i 2016, 2017, 2018, og betydelig mer enn den forrige regjeringen kunne bidra med, for de ville ikke styrke det så sterkt som denne regjeringen har gjort. Det åpnes for et tilleggsspørsmål, og det blir fra Anna Ljunggren. President, klima- og miljøminister Tine Sundtoft har i et svarbrev til Stortinget om budsjettet slått fast at for regjeringen er, sitat, de viktigste virkemidlene i klimapolitikken ikke bevilgninger, men sektorovergripende virkemidler, som prising av klimagassutslipp gjennom avgifter eller kvoteplikt. Det er ikke mulig å gi anslag for hvor store utslippsreduksjoner disse virkemidlene gir i hvert enkelt år, men over tid gir prising av utslipp betydelig omstilling i retning av lavere utslipp. Sitat slutt. Hvordan sektorovergripende virkemidler gjennom avgifter har regjeringen innført eller forsterket til nå? Statsminister Solberg. President, jeg har lyst til å vise til det vi altså
har svart tidligere. Vi har nedsatt en grønn skattekommisjon som har fått i oppdrag å gå gjennom dette skiftet. Vi vil være unaturlig for oss å forskuttere alt den grønne skattekommisjonen skal komme med. Det hadde ikke vært nødvendig å sette den ned. Vi vedtok altså i Stortinget i fjor å øke mineraloljeavgiften. Vi valgte å ikke øke elavgiften så mye som Arbeiderpartiet ønsket å gjøre, for vi skulle ta hensyn til husholdninger med dårlig økonomi. Vi valgte altså å gå mer på noe som har et mer direkte utslipp i de forhandlingene vi hadde i Stortinget, og da ble blant annet mineraloljeavgiften økt som et eksempel på ting som gjøres. Vi går da til siste hovedspørsmål, som fra Rasmus Hansson. President, det var en hyggelig overraskelse å slippe til med hovedspørsmål. På mandag så la regjeringen fram sin nye nordområdestrategi, hvor de blant annet oppsummerer med en elegant tegning hvordan de ser på situasjonen i nordområdene. Her er det en boks hvor det står tydelig klimavarsel, og en annen boks hvor det står stort petroleumspotensial. 43% av de uopptagede olje- og gassressursene ligger på norsk sokkel. Så vet vi samtidig at oljeprisen på de internasjonale markedene faller, at det blir store oppsigelser i norsk oljesektor, og at vi altså ser stadig flere signaler på at det som kalles karbonbobla er i ferd med å bli en realitet som rammer norsk oljevirksomhet. Men regjeringens storsatsing i dette budsjettet er jo, uansett hvordan statsråd og statsministeren snur og vender på det, mer oljevirksomhet. Det gjøres jo fullstendig klart både av henne og av olje- og energiministeren og andre statsråder. Samtidig har vi i dag fått et oppslag med Jeremy Oppenheim, som ledet det klimapanelet, eller den rapporten som heter FN's New Climate Economy Report, som statsråd og statsministeren og mange i regjeringen hyppig har henvist til som et interessant dokument. Og han påpekte at han er overrasket av hvor lite satsing det er i Norge på de nye bærekraftige næringene, som vi altså skal leve av fremover. Og spørsmålet til statsministeren er om ikke denne nye nordområdestrategien nettopp er en eksempel på en stadig større feilsatsing som preger Norge, hvor vi satser mer på karbonbobla og mindre på de næringene vi skal leve av, og begynner å bli de eneste i verden som ikke ser dette. Statsminister Solberg. President, jeg mener vi har lagt frem et statsbudsjett som svarer på omstillingsutfordringene for det norske samfunnet. Det har vi gjort gjennom en kraftfull satsing på infrastruktur, på bedre rammebetingelser for investeringer i fremtidens næringsliv. Vi har gjort det i form av forskning og utvikling på et høyt nivå, på 4,2% vekst og på innovasjonstiltak og annet. Så det er altså et budsjett for den omstillingen som kommer, også på andre områder hvor annet næringsliv enn det som er karbonorientert kommer til å være viktig. Det er jo sånn at neste år så er det en 8% nedgang i investeringene i oljesektoren. Hverken i år, hvor det er ikke noen impuls, og neste år så vil det faktisk være litt negativ virkning inn i veksten i Norge. Vi blir altså egentlig mindre oljeavhengige, og da er det viktig å ha farten opp på de andre næringene. Så jeg er ikke enig i at vi ikke tar grep om det, men det er de generelle store rammebetingelsene som altså vil bidra til at vi både kan få medisinsk teknologi som kan være ledende fremover, fornybar teknologi som kan være ledende fremover, og vi skal ikke velge hvert enkelt av de områdene vi skal flere ben å stå på. Men samtidig er det viktig å si at i Nord-Norge så vil olje- og gassvirksom fortsatt være en av de push-faktorene som er for det. Fordi at det vil være behov for olje og gass også i årene fremover, og mer av aktiviteten i Norge vil komme i nord. Vi har blant annet foreslått mer penger, som jeg har nevnt tidligere nå, på miljøteknologi, på klimateknologi, for å bidra til at bedrifter har mindre utslipp her hjemme. En av de tingene vi gjør er å forsøke å imøtekomme de fra forbymernæringen som sier at forskjellen i avskrivningssatser mellom Sverige og Norge gjør at vi får mindre fornybar energi i Norge. Derfor har vi sagt at vi skal ha andre avskrivningsregler knyttet til det. Og så er det et viktig og kanskje litt underkommunisert del av det å jobbe hele fornybarnæringen opp. Du må altså ha energien ut av Norge, ned til Europa for å kunne tjene eksportpenger på den. Og der har vi også sagt ja til å bygge de to store kablene, henholdsvis til Storbritannia og til Tyskland, for å få det til.
Johansson. Det er jo ikke så veldig overraskende at en regjering fra Høyre og FRP faktisk satser massivt på olje, i størrelseorden 10 ganger så mye på å forlenge oljevirksomheten som på andre næringer. Det er jo et faktum. Det som er overraskende, det er at regjeringen legger så stor vekt på å snakke det bort. Det skjønner jeg ikke helt poenget med når realitetene er så åpenbare. Men når vi da snakker om Nord-Norge-satsingen, så har vi altså fått et veldig interessant signal på den typen prioriteringer som regjeringen understreker, nemlig at ordføreren på Røst, som har levd av torsk i 1000 år, nå mener at det man skal leve av på Røst i fremtiden er stumpene av norsk oljevirksomhet. Er ikke dette en risikoprofil som bekymrer statsministeren når den nordlige landsdelen i en nordområdesatsing faktisk begynner å bli fokusert stadig mer på den næringen som statsministeren selv sier at vi er nødt til å komme oss ut av? Statsminister Solberg. President, det jeg sier ikke at vi må komme oss ut av olje- og gassvirksomhet, men vi må ha flere ben å stå på fremover, for virkningen for norsk økonomi totalt sett kommer til å være mindre olje- og gassvirksomheten, men den kommer til å være større i Nord-Norge. Jeg forstår godt ordføreren på Røst som ønsker å ha annen ting å leve av når befolkningstallet går ned. Det er mange politikere som har vært der og sagt at man skal leve av turismen, man skal leve av alle mulige andre ting, men i realiteten så ser man lokalt at helårs arbeidsplasser, det å få ungdommen tilbake, det er bare å reise til Hammerfest og se utviklingen der fra å være en forfallsby på 90-tallet med stor grad av pessimisme til å være en optimistisk, fremtidsrettet by i dag. Og det er, vi er nok uenige Miljøpartiet De Grønne og regjeringen på spørsmålet om vi kommer til å trenge olje og gass i fremtiden. Alle scenarier for energifremskrivning fremover sier at vi kommer også til å trenge olje og gass, og vi mener at vi er en god leverandør av produksjon av olje og gass på en mer bærekraftig måte enn mange andre gjør. Og dermed er den muntlige spørretimen omme, og vi går videre til sak 2, som er ordinær spørretime. Det blir noen endringer i den oppsatte spørsmålslisten, og presidenten viser i den sammenheng til den elektroniske spørsmålslisten. Første spørsmål er fra representanten Helga Pedersen til kommunal- og moderniseringsministeren. Minister Monica Mæland. Nei, Monica Mæland møter. Er det sånn? Ja. Det er overført til næringsministeren som rette vedkommende. Det er det, nettopp. Helga Pedersen. Ja, president. Regjeringen har nylig sendt på høring forslag om å fjerne fylkeskommunene som deleiere av Innovasjon Norge og fjerne bestemmelsen om at selskapet skal ha regionale styrer. Hva er begrunnelsen for at regjeringen har det så travelt med å redusere fylkeskommunens innflytelse over den regionale utviklingen, samtidig som Stortinget er forespeilet at man våren 2015 skal ta stilling til oppgavefordelingen mellom stat, kommune og det regionale folkevalgte nivå? President, i år feirer Innovasjon Norge 10-årsjubileum. Mange erfaringer er gjort på disse årene, og veldig mye fungerer bra. Men det er også på tide å gjøre en grundig og helhetlig gjennomgang, både av organisasjonen og de virkemidlene Innovasjon Norge disponerer. Det er viktig for å styrke norsk innovasjon og konkurransekraften i næringslivet. Høringen om endringer i lov om Innovasjon Norge er en del av det arbeidet. Innovasjon Norge har i dag ett hovedstyre, 15 regionale styrer, 20 eiere og 42 oppdragsgivere, og til sammen 130 styremedlemmer som er med på å sette premissene for virksomheten. Dette må kunne organiseres på en enklere måte. I tillegg er det føringer i loven og gjennom oppdragsbrevene som på ulik måte påvirker selskapets handlingsrom. Innovasjon Norges hovedstyre bør få muligheten til i større grad å tilpasse virksomheten til behovene i næringslivet, selskapets mål og bevilgninger. Det tilsier en fjerning av bestemmelsene om regionale styrer i loven. Vi vurderer også hvordan vi kan forenkle oppdragene til Innovasjon Norge.
Andre områder som vi med fordel kan vurdere å endre på er eierskapsmodellen. Den er ressurskrevende både for eierne og for selskapet. Eierstrukturen betinger i ytterste konsekvens at saker må forankres og behandles i 20 politiske organer. Det gir utfordringer i den operative eierforvaltningen. Derfor har jeg, president, bedt om høringsinstansenes vurdering av 3 alternative eierstrukturer. For det første dagens eierstruktur, for det andre staten som eier alene, og for det tredje delt eierskap mellom staten og 2 fylkeskommuner. Jeg må understreke at regjeringen ikke foreslår å endre Innovasjon Norges formål. Selskapet skal fortsatt være staten og fylkeskommunenes virkemiddel for å realisere verdiskapende næringsutvikling i hele landet. Bestemmelsen om deltakelsen i de regionale partnerskapene og regional tilstedeværelse beholdes også som i dag. Dette vil man altså få god anledning til å drøfte når vi fremmer en lovproposisjon med forslag til endringer våren 2015. Vi ser altså på virksomheten på en mest mulig effektiv virkemiddelaktør, og da er det logisk med 2 løp, slik vi gjør med Innovasjon Norge og slik kommunal- og moderniseringsministeren gjør med oppgavefordelingen. Den gjennomgang vi nå gjør, legger et godt grunnlag for å diskutere også oppgavefordeling når vi kommer til den debatten. Pedersen. Ja, president, jeg takker for svaret, og jeg regner med at det er tverrpolitisk enighet om at Innovasjon Norge er et svært viktig verktøy i den aktive næringspolitikken. Og fra Arbeiderpartiet sin side så skal vi gjerne være med på å ta grep som gjør Innovasjon Norge til et enda bedre verktøy, inkludert forenklinger. Men tilbake til hovedspørsmålet. Både Høyre og Fremskrittspartiet gikk til valg på å fjerne fylkeskommunen. Det er det ikke flertall for på Stortinget, det har også regjeringen erkjent. Men etter Høyres kommunalpolitiske konferanse tidligere i høst, så var budskapet derfra at Høyre nå ville beholde fylkeskommunen, men tømme den for oppgaver. Og når regjeringen nå åpner for å fjerne fylkeskommunen som eiere av Innovasjon Norge, ta bort de regionale styrene, og dessuten har kuttet kraftig i de regionale utviklingsmidlene til fylkeskommunen, så kan vi altså konstatere at tømmingen har begynt. Men spørsmålet, særlig knyttet til Innovasjon Norge, er om regjeringen har noen faglig begrunnelse for å gjøre dette utover ideologisk motstand mot at vi skal ha et regionalt folkevalgt nivå. Ja, president. Som jeg sier, så skal Innovasjon Norge være statens og fylkeskommunenes virkemiddel. Formålet med Innovasjon Norge er ikke endret, og den regionale forankringen er ikke endret. Vi er veldig avhengige av at Innovasjon Norge fungerer som vår viktigste virkemiddelaktør ute i hele landet. La det ikke være noen tvil om det. Og dagens struktur er krevende for lokalkontorene. De bruker mye ressurser på det. Jeg tenker at de ressursene bedre kan brukes overfor kundene. Og på mange måter så inviterer dagens struktur til at Oslo-kontoret blir spesialistene, mens regionale kontorer blir mer filialene, fordi vi har detaljert hvordan strukturen skal være. Jeg har tillit til at styret og administrasjonen i Innovasjon Norge kan innrette organisasjonen slik at den blir mest mulig effektiv virkemiddelaktør. Det er vi veldig avhengig av hvis vi skal styrke innovasjon og konkurransekraft i hele landet. Pedersen. Ja, president, jeg synes faktisk ikke at jeg fikk svar på det som var spørsmålet mitt. Næringsministeren sier at det er viktig med forankringen mellom Innovasjon Norge og fylkeskommunene, men man fjerner jo da vitterlig den hvis man både skal fjerne fylkeskommunen som eiere og i tillegg ta bort de regionale styrene. Det har jo også vært skapt usikkerhet om lokalkontorene sin fremtid. En veldig viktig del av vår aktive næringspolitikk og Innovasjon Norge sin suksess er jo nettopp at man har lokalkunnskap, nærhet til bedriftene, og at Innovasjon Norge sine virkemidler kan kombineres med de virkemidlene private banker besitter og offentlige aktører rundt om i landet, ikke minst de virkemidlene som fylkeskommunen i hvert fall til nå har suttet på. Regjeringen vil jo også tone ned de distriktsrettede av virkemidlene som jo er evaluert og har vist seg å ha god effekt. Og da vil jeg gjenta spørsmålet, har regjeringen en kunnskapsbasert tilnærming til de forslagene de nå har fremmet, eller bunner det her kun en ideologisk motstand mot det regionale folkevalgte nivå og tro på næringsnøytralitet? Statsråd Mæland.
President, dette handler altså om å gjøre den organisasjonen som vår viktigste aktør ute I hele landet mer effektiv. Og med 130 styremedlemmer, 15 styrer pluss ett, så det lett å tenke seg at det kan være grunnlag for en gjennomgang. Det basisen for den gjennomgang vi nå gjør. Så formålet det samme. Viktigheten av samarbeid med fylkeskommunene det samme, men vi altså ikke avhengig av 15 regionale styrer som vi får tilbakemelding på ikke har beslutningsmyndighet. Jeg tenker at det andre måter å gjøre dette mer effektivt på, og det bakgrunnen for gjennomgangen. Så gjør vi også en gjennomgang av virkemidlene, for det jo sånn at når vi kom I regjeringskontorene og spurte hvilken effekt har virkemidlene, så det vanskelig å svare på det. Vi gjør nå et grundig forskningsprosjekt for å finne innovasjonseffekten I virkemidlene, nettopp for å kunne styrke de som fungerer, og endre de som ikke gjør det. Spørsmål 2 utsatt til neste spørretime. Spørsmål 3 fra representanten Jan Bøhler, samferdselsminister Ketil Solvik-Olsen. Bøhler. Ærede president, jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til samferdselsministeren. I et område sør I Oslo ved Gjersrud, Stensrud, Bjørndal med mer, planlegges det opp mot 20 000 boliger. Dette det største boligpotensialet I Oslo-området. Men prosjektet står I stampe fordi løsninger for kollektivtrafikk mangler. Under byggingen av Follobanen som passerer dette området, skal det sprenges ut en stor fjellhall på Åsland. Vil statsråden utrede om denne fjellhallen kan bygges ut til en Åsland stasjon, hvor tog skal ta passasjerer, hvor tog som skal ta passasjerer bruker et sidespor, mens de andre kan kjøre rett igjennom uten tap av tid? President, jeg takker for svaret. Og ideen som ble tatt opp fra Bøhler besnærende, men den langt ifra ny. Faktisk så ble den vurdert under forrige regjering av daværende samferdselsminister Magne Meltveit Kleppa, men forrige regjering mente at dette ikke var en god løsning, alt tatt I betraktning. Fordi at det et prosjekt som I så fall ville forsinke hele Follobaneprosjektet med mange år, og fordyre det med mange milliarder kroner. For meg så det viktig at vi får ferdigstilt Follobaneprosjektet og brukt pengene effektivt, slik at vi når et langt større publikum I Akershus I Østfold, og binder det tettere til Oslo. Så må vi også se på de mulighetene som ligger I å bygge ut større boareal rundt Oslo. Men der ser vi at I kommunedelplanen så dette området tenkt koblet opp med T-bane. Og der finnes også bussmuligheter. Og da må vi se på de løsningene som man også jobber med lokalt, og ikke bare se for seg at en skal knytte enda mer ting opp på Follobanen til de enorme priserne og forsinkelsene det vil ha hatt. Og det altså sånn at forrige regjering vurderte dette likt, og det interessant når representanten Bøhler I nok en sag begynner til omkamp på de vedtak som hans eget parti gjorde mens de satt og styrte landet. Follobanen det største jernbaneprosjektet vi har I Norge I nyere tid. Det vil bli bygd 22 kilometer lang tunnel som dimensioneres for hastighet opp mot 250 kilometer I timen. Det å bare legge en stopp inne I en hall enklere sagt enn gjort, fordi at det ikke regulert til noen jernbanestasjon der I dag. Det betyr at du måtte starte de prosessene om igjen. Du vil ikke bare kunne ha satt en perrong alt annet lik, du måtte bygge den 5-6 kilometer med mer tunnel for å gitt rom for at du også skal kunne stoppe tog. Og det sier seg selv at når farten på togen I utgangspunktet skal være 250 kilometer I timen, så taper du mye tid på å bremse ned, starte opp og at tog blir stående der. Derfor må vi heller sørge for at lokalområdene rundt Oslo blir bekjent med det som lokal kollektivtrafikken her, og det en blanding av buss, trikk og T-bane. Og skal vi sørge for at det som blir litt mer fjernt, som Intercity-satsingens poeng, at det kommer raskere til Oslo, og dermed knytter sammen bo- og arbeidsregionene på en bedre måte. Jeg opplever at I Oslo kommune så ser de potensialet for å bygge ut flere områder, at I Akershus så det et godt samarbeid, men at de også velger de løsningene som best ut fra lokale tilsnitt, I stedet for å ødelegge Follobaneprosjektet. Kostnadsrammene her har blitt lagt. Stortinget allerede vedtatt denne løsningen, som også var fremlagt av forrige regjering. Jeg har ingen hensikt I å begynne med en omkamp på det, men jeg helt enig I det som hensikt med spørsmålet.
Når en bygger ut nye boareal i og rundt Oslo, så må en sørge for at kollektivtrafikken også er på plass, som gjør at folk lettere kan reise til og fra og ikke blir avhengig av bil. Møller? Takk for svaret. Jeg vil gjerne si at jeg ble litt skuffet her over tilnærmingen, fordi statssekretær Hoksrud i Samferdselsdepartementet i sommer sa til Aftenposten at når han ble spurt om det samme, om Åsland stasjon og vurdere muligheten for å innrede det til en stasjon i tillegg til at man sprenger en fjellalder nå. Han svarte til Aftenposten da, dette høres helt riktig og kjempespennende ut. Skal vi få plass til alle som ønsker å bosette seg i Oslo-området, må stadig flere bo lenger fra byen. Kilometerne kan vi ikke gjøre noe med, men reisetida kan vi redusere med kollektivløsninger, sa Hoksrud. Han sa også at jeg ser at det er utfordringer her, men hvis det viser seg at dette er en så god idé som det umiddelbart høres ut til, så kan vi ikke la det stoppe oss i å se nærmere på dette. President, jeg har en ting som FRP ofte har sagt om at man vil la fornuften gå foran hensyn til byråkrati og forskjellige føringer som er lagt. Derfor har jeg hatt respekt for tidligere, så jeg må si at jeg var skuffet over at man ikke er villig til å se nærmere på hvordan det prosjektet med å bruke denne fjellhallen kan gis et videre, en videre bruk. President, Bård Hoksrud, det er helt rett i at dette er et spennende opplegg som vi må se nærmere på. Derfor har vi gjort det. Vi ønsker å bygge ut bedre kollektivløsninger. Derfor har denne regjeringen gjort det som forrige regjeringen ikke gjorde. Vi har sagt at staten skal bidra med 50% på de store kollektivinfrastrukturløftene i de fire største byene. Det var altså noe som forrige regjering og forrige regjeringsparti harselerte litt med i nasjonaltransportplanen, men som denne regjeringen nå holder på å gjennomføre. Derfor er vi inne på planleggingssiden på Fornebubanen. Derfor er vi inne og jobber aktivt med bussvei, bybane og lignende i de andre byene. Og vi synes det er spennende å kikke på Ahusbanen når NOK for Oslo nevner den som en av de potensielle. Men jeg registrerer altså at nå blir vi utfordret for de som sa nei til disse prosjektene når de selv styrte, og som plutselig blir skuffet over at deres nei står på akkurat denne saken her. Og det er jo fordi at når vi ser på kostnaderne, når vi ser på forsinkelsene det vil bety for Intercity-prosjektet, så mener vi at det er mer fornuftig at en da kikker videre på T-baneløsninger enn å ødelegge Follobaneprosjektet. President, jeg vil konsentrere meg om saken nå, når vi bare har ett minutt i forhold til å diskutere fortiden. Det T-baneutbygging blir mye dyrere, mye tregere, anslagsvis 50 minutter inn til Oslo derfra, mens det toget kan ta 7, 8, 9 minutter. Og det vil ligge mye lenger frem i tid. Slik at det er, altså når det uansett her skal innredes en fjellhall med redningsveier, plattformer for redningsveier, mulighet til å, til, hvis det skjer ulykker, branner i tunnelen, komme seg ut ved Åsland, og man her har sjansen til å lage en baneløsning inn til Oslo for tre ganger så mange som det bor i Ski, som er den stasjonen man skal reise ut til. Altså 20 000 boliger, 60 000 mennesker, sjanse til å lage innfartsparkering for flere tusen biler som i dag står i kø, står stille inn mot Oslo fra omtrent det området. Så synes jeg hvis man skal følge opp Stortingets krav om at all vekst inn mot storbyene skal tas kollektivt, at det er rart at man ikke kan være mer åpen for å gå inn i en sånn løsning i stedet for bare å komme med anslagsvis om anslag om mange år og så videre. Dette er fakta som var kjent under forrige regjering. Jan Bøhler satt som en del av forrige regjeringsgrunnlag. De vedtakene som ble gjort av Stortinget har lagt til grunn at du ikke skulle ha stopp her. Rett og slett fordi at det ville fordyre og for dårlige prosjektet for Lobane. Så er det mulig, og det kommer til å skje, at den bygger ut andre kollektivtilbud nettopp for å dekke dette området her. Og det er jo summen av dette, hvordan vi tilbyr best mulig kollektivtilbud til Oslos innbyggere, Akershus innbyggere, hele Østlandets innbyggere i forhold til den store Oslo-regionen, som er det viktige. Og jeg synes det er litt rart når de vedtak som også denne regjeringen må leve med, fordi at når den har planlagt Follobanen, og med arve mange års planlegging, så betyr altså det å gjøre omkamp på det, vil forsinke hele fremdriften. Og da er det ikke urimelig at den faktisk peker på at når Arbeiderpartiet har vært med og lagt forutsetningene for det prosjektet som nå ligger, så kan den ikke bare si at vi skal la være å se på historien som faktisk Arbeiderpartiet heller har grunnlag for. Vi skal gjennomføre Intercity-satsing som alle partiene får på en best mulig måte, og skal vi i tillegg stimulere til kollektivutbygging lokalt gjennom bymiljøavtalene. Da går vi til spørsmål nummer 4 for representanten Bård Vegar Solhjell til klima- og miljøminister Tine Sundtoft. Solhjell.
President, på nettsidene til Miljøverndepartementet så står det at de genmodifiserte maistypene T25 og NK603 citat, i praksis har vært godkjent for omsetning i Norge i flere år, citat, slutt, fordi det godkjent i EU. Det flere av de genmodifiserte plantene som ligger til handsaming i Miljødirektoratet som regjeringen vurderer som i praksis godkjente, og hvilke GMO-er gjelder det i så fall? Statsråd Sundtoft. President, denne saken handler om to forhold. Det ene hva slags politikk vi ønsker å føre på GMO-feltet. Det andre av mer teknisk art og dreier seg om hvordan genteknologilovens bestemmelser etter en juridisk fortolkning å forstå. Vi har i dag en streng lov som skal sikre at bruk av genmodifiserte organismer skjer på en etisk og samfunnsmessig forsvarlig måte i samsvar med prinsippet om bærekraftig utvikling og uten helse- og miljømessige skadevirkninger. Jeg oppfatter at representanten Solhjell og jeg er enige om at dette er en god og viktig lov som fortsatt skal ligge til grunn for vår politikk. Det jeg har gjort er å redegjøre for hvordan vi etter vår beste juridiske fortolkning mener genteknologiloven må forstås. Det følger av genteknologiloven at det ikke kreves godkjenning i Norge for omsetning av GMO, som godkjent i en annen EØS-stat etter det såkalte utsettingsdirektivet. Norske myndigheter kan likevel forby eller begrense omsetning hvis de mener den utgjør en fare for helse eller miljø, eller for øvrig er i strid med lovens formål. Det er Klima- og Miljødepartementets beste vurdering at dersom Norge ikke vedtar forbud mot omsetning av en GMO etter at produktet godkjent i EU etter utsettingsdirektivet, blir Norge bundet av EUs vedtak. Jeg kan også i denne forbindelse opplyse om at denne forståelsen ikke er fullstendig ny. Det fremgår også langt på vei av Kongelig Ress av 14. desember 2012, som ble fremmet av daværende miljøvernminister Solhjell. Her heter det, det kreves ikke godkjenning i Norge for utsetting av GMO, som godkjent i en annen EØS-stat etter direktiv 2001-18-EF. Norske myndigheter kan likevel forby eller begrense omsetning hvis de mener den utgjør en fare for helse eller miljø, eller for øvrig i strid med lovens formål. Det er da 11 GMO-er som godkjent etter dette direktivet. Disse fremkommer av EU-kommisjonens GMO-register. Av disse er det fattet vedtak om norsk forbud for én GMO, nemlig rapslinjen GT73. Forbudet fremkommer av forskrift om forbud mot genmodifiserte produkter. Departementet arbeider med en nærmere klargjøring av rettstilstand for de øvrige GMO-er som godkjent i EU. Vi vil blant annet se nærmere på GMO-er som har vært godkjent i EU etter ulikt regelverk. For noen GMO-er er det fattet nye godkjenningsvedtak etter et annet regelverk, samtidig som det opprinnelige godkjenningsvedtak etter utsendingsdirektivet opphevet. Rettsstatus for hver enkelt GMO må derfor vurderes nøye. Det gjelder for eksempel for maislinje T25, som nå fornyet godkjent i EU etter et annet regelverk som ikke innlemmet i EØS-avtalen, og som derfor foreløpig ikke har direkte virkning i Norge. Det derfor viktig å bringe klarhet i den faktiske rettslige situasjonen. Ja, det kan bli øra mindre, men la oss i hvert fall enes som to ting. Det at det veldig bra at vi enige om at vi har en god genteknologilov i Norge som skal bestå. Det andre at jeg har hatt et gledelig gjensyn med det siste tida proposisjonen, den kongelige resolusjonen fra 14.12.2012, og det var helt korrekt sitert fra den, som for øvrig handler om raps og ikke mais. Men det som debattens kjerne jo ikke om det automatikk i at en GMO blir godkjent i Norge, men hva som rettstilstanden mens den til vurdering. Fordi det heller ikke tvil om, som jeg forstår det, at vi har en rett til å si nei til det som vi har gjort. Og min beste forståelse at mens det til vurdering i regjeringen og fagetatene, så kan ikke den innføres. Det altså ikke sånn at man har sagt ja da, da vurderer man spørsmålet. Og det det jeg gjerne vil ha klima- og miljøvernministerens syn på, for man, hun kan forstås som hun mener det godkjent, selv om det nå til vurdering. President, det skapes et inntrykk av at vi har aktivt har godkjent GMO-er. Det feil. Vi har ikke godkjent noen GMO-er. Da vi kanskje enige om det, og vi har felles ansvar for å bringe klarhet til det. Og så er det også, hvor lang er rimelig tid?
Og dersom en tar i betraktning EØS-avtalens tilpassningstekst og formålet med overprøvingskompetansen i genteknologiloven, så kan det anføres at Norge må kunne påberope seg en viss saksbehandlingstid før EU-vedtaket juridisk bindende i Norge. Men så lenge saken etter vurdering, kan det derfor argumenteres med at ikke det tillatt omsette. Men hvor lang tid til vurdering, og de sakene vi her også snakker om, godkjent i 98 og 2001, og jeg lurer også litt på hvorfor forrige regjering ikke fattet et slikt forbud innen rimelig tid. Vi mener at så lenge det ikke da gjort, så det jo anses som godkjent. Solhjell? President, jeg tror jeg også, vi kan enes om at 15 år ganske lenge i politikken. Men det som ekstremt viktig å avklare, om det sånn at en sak i det er godkjent i et EU-land automatisk godkjent, sånn forstår ikke jeg det. Og nå forstår jeg at klima- og miljøvernministeren heller ikke forstår det sånn, men at hun enig i at når en sak til vurdering, så det en saksbehandlingstid der den ikke automatisk godkjent. Det svært viktig, fordi det en del sånne produkter til vurdering nå, og da det viktig at det en reell mulighet å ta den beslutningen uten at det forhåndsgodkjent. Så har jeg merket meg at både Mattilsyn og andre etater har forstått det som om de aktuelle maislinjene ikke var godkjent, fordi det var til vurdering. Men det aller viktigste til mitt syn, det at klima- og miljøvernministeren nå kan bekrefte, som jeg håper hun kan, at de sakene som nå til vurdering, og som ikke har vært det like lenge, faktisk ikke godkjent, men at regjeringen har en reell mulighet til å ta en beslutning. President, det håper vi kan bli enige om at vi nå må rydde opp i dette og at vi får en god klarhet i det. Og vi arbeider nå med å få en oversikt så raskt som mulig. Og jeg har et godt håp om at det ikke drøyer for lenge før det på plass. Og da skal vi også videreformidle den oversikten til Mattilsynet og andre med samsvar etter loven så snart den klar. Og at vi nå får ryddet opp i det som for mange har blitt en ganske uoversiktlig debatt de siste ukene, i tråd med hva som rimelig tid og hva vi har tolket regelverket etter. Men jeg mener oppriktig at vi har et felles ansvar for å rydde opp i det, og det skal jeg ta min del av ansvaret for. Da går vi til spørsmål 5 fra representanten Trygve Slagsvold Vedum til klima- og miljøminister Tine Sundtoft. Spørsmålet blir tatt opp av representanten Geir Pollestad. Pollestad. President, mener statsråden at produksjon av mais med de genmodifiserte maislinjene T25 og NK603 har positiv samfunnsnytte og bidrar til bærekraftig utvikling, sånn genteknologiloven krever for at de skulle kunne omsettes i Norge? Statsråd Sundtoft. President, som det fremgikk av mitt svar til representanten Solhjell, kreves det etter genteknologiloven ikke godkjent i Norge for omsetning av GMO, som godkjent i en annen EØS-stat etter det såkalte utsettingsdirektivet. Norske myndigheter kan likevel forby eller begrense omsetning hvis de mener den utgjør en fare for helse eller miljø, eller for øvrig i strid med lovens formål. I denne vurderingen etikk, samfunnsnytte og bærekraftig utvikling forhold som skal vektlegges i tillegg til helse- og miljøhensyn. Etter mitt syn kan imidlertid ikke loven forstås slik at den inneholder et krav om at EU-godkjente GMO-er har positiv samfunnsnytte og bidrar til bærekraftig utvikling for at de skal kunne omsettes i Norge. Daværende direktoratet for naturforvaltning, nå Miljødirektoratet, ga departementet sine sluttvurderinger for maislinjene T25 og NK603 i 2008. Etter en samlet vurdering som bygget på uttalelser fra flere instanser, mente direktoratet at det ikke var spesiell helse- eller miljørisiko ved å ta maislinjene i bruk i Norge. Direktoratet anbefalte at de skulle være tillatt i Norge. Samtidig vurderte direktoratet det slik at det ikke var opplysninger om samfunnsnytte, etikk eller produktens bidrag til en bærekraftig utvikling som burde tillegges avgjørende vekt ved en endelig norsk beslutning. Daværende Miljøverndepartement anså imidlertid at søkerne ikke hadde bidratt med tilstrekkelige opplysninger til at kriteriene bærekraft, samfunnsnytte og etikk ble godt nok belyst. Departementet ba derfor produsentene Monsanto og Bayer Crop Science om tilleggsinformasjon i 2009, men har så langt ikke mottatt relevante opplysninger. Det nå gått 13 og 16 år siden maissortene ble godkjent i EU, uten at det har vært nedlagt forbud etter genteknologiloven.
Det er da departementets beste vurdering at genteknologiloven er slik å forstå at GMO-ene må anses tillatt i Norge. Miljødirektoratet og Mattilsynet har kommet til at det er lav eller ikke forhøyet helse- og miljørisiko ved produktene, og de er heller ikke etterspurt på markedet. Jeg kan derfor ikke se at det nå er noe umiddelbar behov for å overprøve tilordningen fra Miljødirektoratet. Jeg viser også til mitt forrige svar, der jeg opplyste at maislinje T25 ikke lenger er godkjent etter EUs utsettingsdirektiv. Vi vil imidlertid følge opp saken med en ny vurdering fra departementets side, der blant annet kriteriene etikk, samfunnsnytte og bærekraftig utvikling vil inngå. Dersom departementet kommer til at produkten er problematisk ut fra genteknologiloven, må et forbud vurderes. Ollestad. President, jeg takker for svaret. Det er en krevende prosess som har vært, og det er jo nok så spesielt at i et så politisk betent spørsmål som bruk av GMO, så ligger rettstilstandene som en godt bevart hemmelighet blant byråkrater i Miljøverndepartementet, og den rettstilstanden er jo omstritt. Men til sagens innhold, som jeg mener er mer relevant å diskutere nå, er jo spørsmålet ønsken GMO-mais i Norge. Er det en ønskelig utvikling å ha? Dette er jo mais som er lagt for å tåle mer sprøytemiddel. I en tid når vi er opptatt av ren og trygg mat, så er jo det feil retning å gå. Så mitt spørsmål er, mener statsråden at vi trenger genmodifisert mais i Norge? Statsråd Sundtoft. President, de siste ukers debatt har jo vært av mer juridisk karakter enn politisk karakter om vi trenger GMO eller ikke. Det har også vært skapt et inntrykk at vi har godkjent GMO. Det har vi ikke. Vi har ikke godkjent noen. Vi har kun fortalt hvordan vi har tolket genteknologiloven og EØS-avtalen. Så nå tenker jeg det viktigste er å skape klarhet i det som har vært en falsk trygghet i all for mange år. Jeg skjønner også at mange er nå forvirret av det som har vært, og derfor arbeider vi nå med å få gode oversikter på plass, og vi har ikke tatt stilling til politikken i det som nå er spurt om her. Men nå er vi i gang med å se på sakene og vurdere også rettsstatus for hver enkelt sak. Ollestad. Jeg er glad for at en skal ta stilling til sakens innhold på ny. Jeg opplever likevel at dette oppslaget i Bergens Tidende, der denne saken og rettstilstanden først kom opp, at statsråden der gikk langt i å ta stilling ved å vise til at genmodifisert mais ikke innebar noen uakseptabel risiko. Det vil vel si at det her foreligger en risiko, men risikoen er vurdert som akseptabel. For Senterpartiet sin del så er det viktig i disse spørsmålene at det føre-var-prinsippet veger svært tungt. Vi må se hvilke behov har vi for disse produktene i Norge. Og mitt spørsmål er da, vil statsråden vektlegge føre-var-prinsippet i denne saken? Og sørge for at vi fortsatt har et GMO-fritt Norge? Statsråd Sundtoft. President, jeg skjønner godt at det har vært mye forvirring om denne saken de siste ukene. Det jeg mente å si var hvordan vi hadde tolket genteknologiloven og hvordan EØS-avtalen er å forstå. Henviste også til hva Miljødirektoratet ga i sin anbefaling til den forrige regjering, uten at den forrige regjeringen gjorde noe med saken. Vi er nå opptatt av å få oversikt så raskt som mulig, og for å få ryddet opp i dette, og også formidle den oversikten til Mattilsynet og andre med samsvar med loven. Og vi er godt i gang med å se på disse sakene. Så her tror jeg vi nå har, som jeg sa til representanten Solhjell også, et ansvar i å rydde opp i hva er juridisk i dette, og hva er politikken. Denne regjeringen har ikke tatt noe aktiv stilling til bruk av GMO. Nå rydder vi opp i dette her, fordi at også den debatten som har vært, hvor representanter for den forrige regjeringen har ikke akkurat bidratt til å rydde opp i fakta rundt det. Så noe felles ansvar har vi i den videre saken. Spørsmål 6 fra representanten Kjersti Toppe til helse- og omsorgsminister Bent Høie. Toppe.
president. Rjukan sykehus kan bli stengt før jul, ifølge et oppslag i Varden den 4. november 2014. Helse- og omsorgsministeren har godkjent utviklingsplan for sykehuset Telemark HF, der det står at driften på medisinsk avdeling på Rjukan skal fortsette til juni 2015. Helse- og omsorgsministeren har i tillegg sett krav om at det i god tid før avvikling av medisinsk akuttberedskap skal fremlegges ny og oppdatert plan for det prehospitale akuttilbudet. Er slik plan godkjent, og vil statsråden tillate at Rjukan sykehus blir lagt ned før jul? Statsråd Høie. President, sykehuset Telemark holder på å omstille driften på Rjukan. De opplyser at de kan oppstå utfordringer frem mot avvikling av indre medisinsk akuttfunksjon og sengepost 20. juni 2015, etter hvert som noen ansatte nå søker om nye jobber. Og det er positivt dersom ansatte får nye jobber i sitt nærmiljø. Det samme gjelder omlegging som sikrer ny poliklinisk aktivitet og dagaktivitet ved Rjukan sykehus. Det at kompetanse forsvinner fra sykehuset gjør at det kan bli nødvendigvis og gradvis benytte av Notodden sykehus i større grad fram mot juni 2015. Jeg har imidlertid merket meg at ordføreren i Tinn har sagt at de ikke ønsker å tappe sykehuset for ressurser før oppgaver skal flyttes fra sykehuset, og vil ta hensyn til dette i sine ansettelsesprosesser. Det er bra, og jeg legger til grunn av sykehuset Telemark og Tinn kommune får til et samarbeid her som sikrer en hensiktsmessig overføring av kompetansen. Jeg har fått opplyst fra 1. oktober er sykehuset i Notodden rustet opp med akuttberedskap og senger for å kunne avhjelpe Rjukan sykehus ved driftsutfordringer. Og ambulanseberedskapen i Tinn kommune er styrket. Jeg er orientert om at sykehuset Telemark har oppdatert plan for akuttberedskap og prehospitaltjenester. Styret godkjente denne 29. oktober, men bare samtidig om at planen ble oppdatert og fornyet ved behov. President, sykehuset Telemark vil fortsatt ha et spesialisthelsetjenestetilbud på Rjukan. Jeg mener imidlertid at det er positivt der som ansatte for andre jobber, særlig hvis dette er i kommunehelsetjenesten i Tinn og omliggende kommuner. Jeg vil understreke at sykehuset Telemark har ansvar for å sørge for at tjenestetilbudet i Rjukan sykehus til hver tid er trygt og forsvarlig, og at sykehuset ivaretar og prioriterer oppgaver som er avtalt med kommunen frem til kommunen kan overta. Sykehuset Telemark opplyser at klinikkledelsen evaluerer i samarbeid med medisinfaglig ansvarlig overlege ved Rjukan sykehus situasjonen daglig og før hver helg, det vil si om nødvendig kompetanse er tilgjengelig på Rjukan, slik at pasientene kan tas imot den dagen eller ikke, slik at pasienten eventuelt må sendes til Notodden. Dersom situasjonen når det gjelder leger og sykepleier ikke tilfredsstiller de minimumskravene som sykehus Telemark har vedtatt, vil pasientene bli omdirigert til Notodden sykehus. Sykehuset Notodden har fra 1. oktober i år rigget til mottapasienter fra Tinn kommune og nabokommunene Vinje og Tokke. Fra samme dato er også ambulanseberedskapen økt i henhold til utviklingsplanen. Samtidig forutsetter jeg at sykehuset Telemark gjør det som er mulig for å opprettholde tilbudet frem til 20. juni 2015, slik at omleggingen skjer i tråd med tidsplaner som er lagt til grunn i utviklingsplanen. Toppe. Takk, president, og takk for svaret. I stortingsbehandling den 17. juni så uttalte helseministeren at jeg håper at denne beslutningen blir starten på et fornyet og forsterket samarbeid mellom sykehuset Telemark og Tinn kommune. Nå viser jo erfaringen at så ikke har skjedd. Tinn kommune har lest i avisene at sykehuset Telemark la ut sykehusareal til leie. De måtte, etter det jeg finner ut, lese i avisene at sykehuset kunne risikere å bli lagt ned før jul. Og en nedlegging som er fremskyndet handler ikke bare om de ansatte, men at befolkningen har en beslutning som de har kunnet forholde seg til om at akuttberedskap skal være til juni. Er helseministeren enig i at dette er en svært uheldig prosess? Statsråd Høie. Jeg tror at det er helt åpenbart at en kommune som samarbeider med et sykehus ikke skal ha behov for å lese avisen for å følge med på hva som skjer. Men jeg tror også at stortingsrepresentanter som engasjerer seg i denne saken også kanskje bør basere informasjonen på et bredere grunnlag enn fra enkelte representanter eller det som står i avisene. Det er jevnlige møter
med kommunen og sykehuset Telemark, som der en bidrar til å holde kommunen oppdatert på endringer. Det er avtalt nytt møte med Tinn kommune og sykehuset Telemark 27. november 2014. Og det er også god møte der med kommunalsjef og klinikksjef. Sykehuset Telemark informerer både fastleger og kommunelegen om endringer som har betydning for pasientlogistikk og pasienttilbud. Og Helse Sør-Øst har også tatt et ansvar for å bidra inn i den dialogen som er mellom kommunen og sykehuset Telemark. Takk for svaret. For 14 dager siden tok jeg opp dette med at Tinn kommune måtte lese i avisene, eller på Doffin, at sykehusareal var lekt ut, og da ga statsråd Arnundsen i alle fall en beklagelse på det som hadde skjedd, at det var en glipp, og det skulle ikke skje. Og det synes jeg var bra. Jeg hadde kunnet forvente en litt mer ydmykhet fra helseministeren også, for hvis den snakker litt med folk, og de i kommunen, så er det som har skjedd her ikke bra. Og hvis det er opplysning om at kommunen i god tid var informert om at sykehuset skulle bli lagt ned før jul, hvorfor går da rådmannen ut i avisene og kaller det for løftebrudd? Så jeg vil igjen spørre helseministeren, kan Tinn kommune fra nå av forvente at resten av det som står i utviklingsplanen, blant annet om desentraliserte tjenester, vil følges opp? Ja, president, hvis det var den episoden knyttet til utstyr og lokalene som representanten har hatt opp i en tidligere spørsmål, som var bakgrunnen for det forrige spørsmålet, så har jo representanten fått svar på det tidligere, og det er helt klart at den måten det ble håndtert på ikke var akseptabelt, og det svarte også justisministeren på vegne av meg i Stortinget på. Og jeg oppfatter at det er blitt ryddet opp i, og at jeg nå har en god dialog, og at det skal være et nytt møte nå den 27. november, og at også ledelsen i Helse Sør-Øst er med på å bidra til at dialogen mellom sykehuset Telemark og Tinn kommune er god, og at den også utforsker de mulighetene som er for å ha aktiviteter i de lokalene som blir ledige på Rjukan sykehus, enten det er utvidet kommunale aktiviteter, eller at det er for eksempel private aktører som kommer inn der og driver aktiviteter. Det er med positive til, og det bidrar også Helse Sør-Øst til. Da går vi til spørsmål nummer 7 fra representanten Rasmus Hansson til landbruks- og matminister Sylvi Listhaug. Hansson. President, vi lider i hvert fall ikke av trengselsproblemer i Stortingssalen i dag, men spørsmålet lyder: i dag kastreres grisunger rutinemessig i svinenæringen, tross dyrevelferdsloven spørsmål eller forbud mot amputasjon. I budsjettinnstillingen til Stortinget nummer 8, 2007-2008, ba næringskomiteen regjeringen om så snart som mulig å komme tilbake til Stortinget med en vurdering av om forbudet mot kastrering av gris bør iverksettes, når det foreligger en godkjent vaksine som kan hindre utvikling av rånelukt. Nå er vaksinen Improvac godkjent av Legemiddelverket, og erfaringene med bruk er gode. Vurderer statsråden nå forbud mot kirurgisk kastrering? Statsråd Listhaug. President, jeg vil vise til at etter budsjettinnstillingen som representanten refererer fra, er vedtatt en ny lov om dyrevelferd. I OT-propp nummer 15 2008-2009 om lov om dyrevelferd ble problemstillingen rundt kastrering av gris drøftet. Departementet anførte i proposisjonen at det var en målsetting å komme bort fra rutinemessig kirurgisk kastrering av smågris. Likevel ble kastrering ansett nødvendig inntil det foreligger tilfredsstillende alternativ for å begrense rånelukt og smak. Næringskomiteen hadde ikke merknader til de vurderinger som var gjort av departementet ved behandlingen av denne proposisjonen. Jeg er ikke kjent med at noen land har innført forbud mot kirurgisk kastrering av gris. Jeg vil i den forbindelse også vise til at Norge, antagelig som det eneste landet i verden, både har et krav om bruk av nødvendig smertelindring og bedøving ved kastrering, samt et krav om at inngrepet skal utføres av veterinær. Disse kravene stilles for at dyrevelferden skal ivaretas. Statens legemiddelverk godkjente i august 2009 legemiddelet Improvac. Dette middelet fører til at den naturlige produksjonen av kjønnshormon, og dermed også utviklingen av rånelukt, blir hemmet.
At legemiddelet godkjent betyr at det oppfyller krav til sikkerhet og kvalitet. I mange land, deriblant Norge, kastreres i dag de aller fleste hanngriser kirurgisk for å unngå rånelukt av kjøttet. I noen land er kastrering av gris mindre vanlig, enten fordi grisene slaktes før de blir kjønnsmodne, eller fordi forbrukerne har større aksept for kjønnslukta. Legemiddelet Improvac blir foreløpig brukt i svært begrenset omfang, både i Norge og i andre europeiske land. Utprøving av legemiddelet mot rånelukt her i landet har vist at det fortsatt er utfordringer knyttet til rutinemessig bruk. For å sikre god effekt forutsettes det gode rutiner, godt samarbeid med veterinær og god oversikt over dyr og pulje. Det finnes i dag ikke gode nok kontrollmetoder til å identifisere dyr som ikke er behandlet etter anbefalingene. Kjøttbransjen er derfor fortsatt en utfordring med å sikre at kjøtt med rånelukt ikke kommer ut på markedet. Ifølge kjøttbransjen brukes legemiddelet Improvac til kastrering av bare ca. 0,65% av slaktegrisene i Norge. Jeg har i møte med kjøttbransjen 10. november utfordret bransjen til å prøve ut dette legemiddelet i større omfang for å få bredere kunnskap om fordeler og ulemper ved denne formen for kastrering. I møte med kjøttbransjen ble vi også enige om å sette ned en arbeidsgruppe med deltaker fra departement og næringer for å utarbeide en plan for å redusere omfanget av kirurgisk kastrering. Gruppa skal levere sine forslag innen 1. februar 2015. Jeg vil også styrke forskningsinnsatsen både knyttet til bruk av legemiddelet Improvac og for å se om andre tiltak, eksempelvis avlsarbeid, kan bidra til at det ikke lenger blir behov for kirurgisk kastrering. Målet må, som det står i proposisjonen om dyrevelferdsloven, være at vi kan fase ut rutinemessig kirurgisk kastrering. Hansson? President, kirurgisk kastrering av 800, eller altså fysisk kastrering av 800 000 smågris hvert år, er et dyrevelferdsproblem, og det er helt opplagt i strid med dyrevelferdslovens ånd og bokstav. Den som har hørt en smågris bli kastrert, har hørt essensen av lyden av å skrike som en stukken gris, og vil være helt overbevist om at bedøvelse og så videre er ikke nok for å hindre at det er en svært smertefull og traumatisk opplevelse for en smågris, og dette er altså nå unødvendig. Statsråden har jo i en del andre sammenhenger vist betydelig handlingsiver for å få gjennomført det som er politisk prioritert for henne og regjeringen, og jeg ser derfor med en viss forbauselse på iveren etter dette tilfellet å sette ned et utvalg som om lenge kanskje skal løse et problem som allerede er løst. Så jeg oppfordrer en gang til statsråden til å svare på, vil man gjøre noe mer enn å nedsette et utvalg som man håper skal komme til en hyggelig konklusjon, for eksempel å bruke politisk innsats med en gang? Jeg er opptatt av å innfase dette her på en forsvarlig måte og vite at vi da får de beste resultat. Og i denne saken er det flere motiv. Du har for det første et legemiddelfirma som heter Orion Pharma, som vil tjene ganske mye penger på at du da forbyr kirurgisk kastrering. Du har også produsenter som er avhengige av markedet, som er avhengige av at det kjøttet som selges ut er av god kvalitet, slik at vi forbrukere fortsetter å spise det. Vi har forbrukerne, som da er avhengige av å få gode varer, og vi har kravet til dyrevelferd, der det oss allerede i dag har de strengeste reglene når det gjelder kastrering, kirurgisk kastrering av smågris. Som jeg sa i mitt innlegg, så er jeg opptatt av at vi skal komme dit, at vi skal få slutt på kirurgisk kastrering av smågris, men vi må ta dette her skrittvis og være sikre på det vi gjør, er til det beste for alle parter som har interesse i saken. Hansson? Da konstaterer jeg at handlingsiveren til regjeringen og statsråden i tilfelle dyrevelferd for smågris ligger betydelig tilbake til handlingsiveren når det gjelder å bygge ned matjord og andre vesentlige saker. Og jeg håper i hvert fall at regjeringen vil ta med seg dette og vurdere om man ikke faktisk vil sette inn raskere og mer effektive virkemidler for å få bedret dyrevelferden for 800 000 smågriser, når det faktisk er i samsvar med regjeringens eget ønske, og så vidt jeg vet, statsrådens eget partis politikk. Statsråd Listhaug.
Ja, president, jeg har det samme målet som representanten Rasmus Hansson, men jeg mener altså nødt til å gjøre dette på en ansvarlig måte. Det skal bygge, altså alt vi gjør skal bygge på at vi skal gjøre det på en ansvarlig måte, og her mener jeg at det trengs mer forskning. Det trengs større grad av utprøving. Når vi bare prøvde dette på 0,65% av grisen, så er det et ganske lite antall. Så derfor har jeg tatt initiativ til da å få opp det antallet, utføre forskningsarbeid, og jobbe for å komme dit som vi er enige om at vi skal, nemlig at vi kan fase ut kirurgisk kastrering av gris. Da går vi til siste spørsmål fra representanten Gunn Elin Flakne til kunnskapsminister Torbjørn Røe Isaksen. Flakne. President, regjeringen foreslår å kutte 22,7 millioner kroner i bevilgningene til folkehøgskolene for 2015. Som de sier skal tas fra kortkursvirksomheten. I forrige uke så hevdet kunnskapsministeren i Romerikets Blad at dette er kutt i støtten til forkurser for de rike. Kan statsråden utdype hva han mener med dette, og mener han virkelig at det er de rike som benytter seg til folkehøgskolene sine tilbud? Statsråd Isaksen. President, regjeringen har stor respekt for det arbeid som gjøres ved landets folkehøyskoler. Det er et skoleslag som har en 150 år lang tradisjon i Norge, og som utgjør et viktig supplement til det ordinære utdanningssystemet. Folkehøyskolene har blant annet levert en, ja, de har ikke direkte levert en kone til meg, men de har i hvert fall bidratt til å gjøre min kone til den hun er. Det var et fint bidrag også privat. Folkehøyskolene er ubundet av pensum, og de er eksamensfrie. På langkursene, som er kjernen i folkehøyskolenes virksomhet, så bor elevene på internat. Det er ofte elevenes første år utenfor barndomshjemmet, og blir for mange et modningsår. Det er langkursene som er folkehøyskolens hovedvirksomhet, og i budsjettforslaget så foreslår vi å videreføre bevilgningen til det formålet, gjennom totalt å bevilge rundt 750 millioner kroner til folkehøyskolene. Kortkurs er noe annet, og regjeringen foreslår å redusere bevilgningen til denne kurstypen. Dette forslaget er faglig begrunnet. Jeg viser i denne sammenheng til at kortkursene ikke er noen del av folkehøyskolenes historiske oppdrag. Kortkurs er også en liten del av den samlede aktiviteten til folkehøyskolene. I 2013 utgjorde elever på kortkurs 7,4% av årselevene. En rekke av kortkursene har fritidspregede temaer, og hovedtyngden av de som deltar på kortkurs ligger innenfor aldersgruppen 40-70 år. Det er dette, president, som er, dette er, president, en gjennomgående ressurssterk gruppe som bør ha mulighet til å betale noe høyere egenandel enn i dag. Representanten Flakne viser til min kommentar om at regjeringen foreslår å kutte bevilgningen til kortkursene for de rike. Jeg har også sett at noen folkehøyskoler mener at regjeringens foreslåtte reduksjon skal føre til at folkehøyskolene blir bare for de rike. Og det er vel tilsvarende upresis språkbruk. Og det at vi bruker 750 millioner på folkehøyskolene, samt gir støtte til oppholdet der for elevene, skal sikre nettopp at folkehøyskolene er en mulighet for de mange, ikke bare for de få. Min uttalelse rettet seg nettopp mot det forhold at hovedtyngden av de som berøres av kuttforslaget er godt voksne mennesker, som bør kunne betale noe mer for å delta på kortkurs. Jeg understreker igjen at regjeringen vil sikre et bredt folkehøyskoletilbud, og at det ikke foreslås noen reduksjon i bevilgningen til det som er skoleslagets kjerneoppgave, nemlig langkursene. Flakne. President, jeg takker kunnskapsministeren for svaret. Hvis kuttet som regjeringen foreslår på den måten vi har blir verksett, så rammer det ikke bare de mest kjøpesterke grupperne i samfunnet. Nei, kuttet rammer alle kortkurselevene like mye. Lett meg forklare med noen eksempel. Tilskuddet til sommerkurs for psykisk utviklingshemmede på Hurdal Verk, det halveres. Andre kortkurs som rammes, det er selvhjelpskurs for ungdommer og deres familier. Det er forebygging til seksuelle overgrep. Det er kurs om spiseforstyrrelser. Det er skrivekurs, og det er mange, mange flere. Ja, opp til flere hundre. Og jeg opplevde ikke at statsråden ga meg noe svar på det forrige spørsmålet. Så da, president, stiller jeg det her spørsmålet på nytt. Er det de her gruppene statsråden mener er de rike? Statsråd Isaksen.
President, jeg svarte på representantens spørsmål ved å vise til at kortkursene I hovedsak har brukere mellom 40 og 70 år. I et land som Norge, hvor folk flest har relativt god råd, så det også en, og de fleste av de som har relativt god råd nettopp I denne gruppen, så mener jeg at det forsvarlig. Hvis man ser I budsjettteksten, så presiserer også regjeringen at vi ønsker å skjerme en del av tilbudene til for eksempel psykisk utviklingshemmede, sånn at det skal være I varetatt. Og så det jo ikke sånn at man må slutte med kortkurs, selv om den statlige støtten til det reduseres. Da betyr det jo bare at egenandelen blir litt høyere. Dette jo primært en inntektskilde for folkehøyskolene. Det skal de få fortsette å ha. Men vår oppgave når vi prioriterer, må jo være å støtte kjernen av folkehøyskolens virksomhet. Og det langkursene. Det det folkehøyskolen kjent for, og kommer til å fortsette å være kjent for de neste 150 årene også. Flakne. President, jeg takker på ny forsvaret. Det å fjerne kortkurser, det kom kjølig overraskende på oss alle. Spesielt fordi det ikke har vært noen utredning rundt dette her. Det har heller ikke vært ute på høring. Vi vet ikke hvor mange elever det her kommer til å ramme. Heller så vet vi ikke hvilket grunnlag forslaget tufta på. Det et flott kutt, og så pengene tas fra alle. Det betyr altså at folkeskoler som ikke har kortkurs også blir rammet. President, ser kunnskapsministeren at kuttet vil ramme også folkehøyskoler som ikke har kortkurs, eller det nytt for statsråden? Statsråd Isaksen. President, for det første så det sånn at når man legger fram budsjett, så legger man fram beløpene, og så sender man ut saker på høring på vanlig måte etterpå. Og så det jo ikke sånn at vi foreslår å fjerne kortkursene. Det folkehøyskolen som bestemmer at de skal ha kortkurs, eller om de ikke skal ha det. Det vi foreslår å redusere støtten til kortkurs, og da reduserer vi støtten til folkehøyskolene tilsvarende, men kjernen I folkehøyskolenes virksomhet, altså langkursene, vil ikke bli rammet, og vi bruker som sagt 750 millioner kroner på folkehøyskolene, og det da ikke inkludert støtten man får for å gå der. Dessuten så får man også tilleggspoeng for folkehøyskole. Man får faktisk like mange tilleggspoeng for å gå på folkehøyskole som man får for å være I førstegangstjeneste. Så at folkehøyskolene på noen måte skal være nedprioritert I det norske samfunnet etter dette budsjettforslaget, det klarer jeg ikke å se. Da sak 2 ferdigbehandlet. Sak 3 referat. Det foreligger ikke referat. Dermed dagens kart ferdigbehandlet. Forlang noen ordet før møtet heves. Møtet hevet.